Du hører på Trollprat. Verbale overstegsfintar med og uten ball. Kommer Hegge og skårer! Hei og velkommen til en ny episode av Trollprat. Det har blitt 3. september, og vi spiller inn episode 232 rett etter at vi slo smurfene på Lerkendal. Og jeg begynner med Øyvind, for du lagde noen videoer fra toppen av arbeidsplassen din av folk på tog mot Lerkendal på søndag. Det her var jo en deilig dag. Ja, for å si det, jeg svarer veldig enkelt. Jeg har vært så glad i det siste, for generell basis. Og den søndagen, du verden. Jeg var jo som sagt oppe og tok noen videoer, og så gikk jeg ned, så hørte jeg at det ble 1-0, og så fikk jeg bare se det positive live fra tribunen. Så nei, du verden, hvor artig fotball kan være av og til. Det er helt magisk, og det er selvfølgelig det som blir hovedfokus i dag. Rune, du var på Lerkendal. Du var vel, hvis jeg forstod rett, på Nedre Øst sammen med avkommet. Det ble vel kanskje en opplevelse? Ja, det blir ikke, du får ikke regissert det mye bedre enn det som pappa, på en måte. Ja, nei, vi var i fanzone, vi var i Corteon, vi var på Nedre Øst. Seksåringen ble litt sånn maskott i området fordi at han var minst på en del. Sånn. De ble opplært i flaggbruk og i det hele tatt. Ja, kan ikke fikk, be om mye mer dueller da. Fikk mye high fives fra de dyktige hype-menneren og hype-damene som hadde stasjonert seg i området vårt. Ja. Det er kjempekult å høre, og så spør Erik, for jeg vet jo at du som meg ser sånt på TV, dramaturgien i en kamp kan vel ikke gjøres mye bedre enn det her? Nei, jeg kom jo inn litt før Øyvind, ja, da, for jeg skrudde på til i det Brynildsen skar inn i 16-meteren omtrent, så jeg begynte liksom der. Ja. Men det er jo noe om at det føles, man gir jo liksom ikke opp. De tidlige målene har vært litt sånn curse for oss tidligere, men det er liksom, det er en helt annen positivitet. Det er liksom ordentlig gøy å følge Rosenborg igjen. Det er første gang som jeg er med på podcasten, hvor vi er i en periode hvor det både er flyt og at det føles riktig, liksom. Ja, ikke sant? Ja, Rune. Liten magefølelse på at det er første gangen siden vi to da Erik kom inn i podcasten, at det er virkelig gøy å spille på Rosenborg også. Ja, det vil jeg også. Ikke uvesentlig poeng det heller. Det er jo, altså, vi skal selvfølgelig prate mer om det, men se hvordan Edvard Tagseth tar av når han har skåret det målet sitt. Altså, hvordan han bare hiver så langs bakken, så bare spretter opp der sånn etter å ha spilt 90 minutter fotballkamp. Det er jo, altså, du finner ikke noe særlig sterkere uttrykk for pur og ren glede enn det der. Helt magisk å se på. Jeg jublet faktisk da, til tross for det helvetes var. Så jeg fikk ut med meg en dritt av det feiringen, det som foregikk. Jeg bare så plutselig at Noah var på banen og sendte ut noe av det. Så jeg satt meg ned jo faktisk for å se det er fotball ekstra, eller hva det er, fotballkveld på TV2. Og så når jeg ser det målet i reprise, og ser den jublingen til Tagseth, så det kom en liten tåre. Det var sånn, bare sånn lykketåre. Så bare jeg dukket opp og tenkte, faen, det var så vakkert. Det var så, jeg ble jo rørt nå til og med. Det er sånn, faen. Den gleden han viser ved å sette det 2-1-målet, det tror jeg betydde veldig mye for ham. Ja, det var jo helt galskap på Lerkendal. Det var jo ikke mulig å se noe som helst annet enn at det var Rosenborg-spillet i mølje rundt omkring, og alt av spillere og støtteapparat og renholdsarbeidere og alt mulig sprang ut på banen. Ja. Du nevner Noah. Altså, jeg så jo noe, det var litt snedig før kampen, at godeste Noah Sasa varmer jo opp sammen med resten. Ja. Selv om han ikke var i troppen, faktisk. Ja, det var litt snedig. Det tok meg å tenke, er det alltid sånn? Eller ser jeg det bare for at han er så sykt lett å kjenne igjen? Men det jeg tenker på at når Tagseth da drar den feiringen der etter 92 minutter på midtbanen, sitter sikkert noe av Sasa der sånn, ikke gjør det! Ikke gjør det!
Ja, og den, de som har følt med tar den referansen, for å si det sånn, men ja. Vi lar den ligge der. Ikke sant. Det er jo en prestasjon i seg selv å overleve noe sånt. Her er det selvfølgelig veldig mye som må tas tak i, og det er en sann glede å sitte her og to dager etter kamp og skulle skravle om noe sånt. Bare nevne veldig kjapt at spleisen går fortsatt for supporterarbeid for å forbedre supporterens vilkår på tribunen, så finn linken til denne episodebeskrivelsen og gi litt penger dit hvis du har, så blir det veldig bra, og selvfølgelig. Når du fikk se hele Øst stå sammen som en supportertribune nå på søndag, så vet du at dette her handler om å lage en vanvittig ramme rett og slett rundt Rosenborg-kamper. Det er kjempekult. Men vi tar en veldig kjapp liten nyhetsoppdatering før vi bare stuper ned i det deilige gelébassenget som er Rosenborg-Molde. Det er tirsdag 3. september, og her er de viktigste tingene som har skjedd i og rundt RBK siden forrige episode. Søndag ble ondskapen nok en gang drevet tilbake da plastikkhelvete fra Molde ble slått 2-1 på Lerkendal. Kampen startet vondt med et smurfemål allerede i åpningsminuttene, men foran et utsolgt Lerkendal satte Adrian Pereira inn utligningen litt ut i andre omgang. Før Edvard Tagseth fikk juble vilt over å ha skåret vinnemålet foran tribune Øst 2 minutter på overtid. Rosenborg ligger etter 21 spilte på 6. plass på tabellen og har etter 4 seire på rad forbedret poengsnittet sitt til 1,57 poeng per kamp. Etter landslagspausen venter Lillestrøm som neste motstander i bortekamp søndag 15. september. Rosenborg kvinner sliter i toppserien for tiden, og fredag ble det et stygt hjemmetapp mot Lyn som gjorde at Brann kryper forbi oss på tabellen med like mange poeng, bedre målforskjell og en kamp mindre spilt. For å gjøre vondt verre brakk Cecilie Andreassen leggen i kampen og mister resten av sesongen. Neste kamp for damene er torsdag 12.9. hjemme på Lade mot Arna Bjørnar. Overgangsvinduet stengte natt mellom mandag og tirsdag, og som ventet kom det ikke flere inn portene på Lerkendal. Det gikk derimot, som snakket om sist uke, med 3 spillere som ikke lenger er i RBK. Tobias Børkeie er solgt til Rapid Wien og fortsetter karrieren i Østerrike, mens Jaden Nelson er leid ut til Ulm i 2. Bundesliga og Emil Fredriksen til Horsens i Danmark. Begge med kjøpsopsjon, som betyr at det godt kan være at de aldri kommer tilbake til Lerkendal. Dette var Trollprat-nyhetene for denne gang. Vi forteller deg det du allerede vet om RBK. Trollprat. Yes, erkerival Molde på Lerkendal, og ikke sånn viking-erkerival, men faktisk erkerival, altså det laget som man hater aller mest i hele verden stort sett. Det er jo i utgangspunktet en oppskrift på at det skal smelle, og så kanskje enda litt mer denne gangen her, fordi det var lagt opp sånn sinnssykt på forhånd her med det med at hele Øst skulle være supportertribune. Det var en samling, det var Corteo, det var masse som skjedde som vi også for så vidt kan prate mer om der. Det var virkelig hype foran kampen her. Det var utsolgt, så vidt jeg fikk meg, på hele Lerkendal, og så hadde vi jo, som jeg har skrevet litt senere her, jeg skal ikke unnskylde noe som helst med den deilige seieren vår, men Molde hadde jo spilt Europacup og fått seg en liten nedtur i beina med ekstraomganger noen dager før. Dette er sånn som jeg i hvert fall velger å se på en liten fordel også. Det betyr at et par av profilene deres ikke stilte og sånt noe. Men altså, som sagt, dramaturgien her går det ikke an å regissere bedre. Sånn, sett litt fra fugleperspektiv, det her er en sånn kamp som kan nesten gjøre en hel sesong. Altså, det kan gå ganske ræva så lenge du får en sånn. Du får mye motivasjon av det. Apropos fugleperspektiv, så tenkte jeg på det når Molde begynte å snakke om 120 minutter og så videre. Så ser du stallen til Molde fra fugleperspektiv, så ser jo det ut som det er sånn smurfeland på en måte. Det er jo 1800 000 spillere. Ja. Du kan jo si at bare for å gjøre oss ferdige med den unnskyldningen med en gang, så er det jo sånn at det er jo en av de to klubbene som virkelig har drevet og kjøpt seg opp på 100% trippel og firedoblet dekning i alle posisjoner, nettopp for å kunne tåle seriespill og Europacup-spill samtidig. Ja. Altså at de har samtidig spillere som de nekter å ta av banen, som de ikke klarer seg uten, og som ikke tåler å spille 2 kamper på en uke. Mm. Ja, det er jo kanskje ikke så strategisk lurt da, hvis målet var å kunne stå med et godt lag
like godt lag i to uker. Og vi spilte jo tre kamper forrige uke, bare minne om det. Ikke sant. Så ja, ikke, altså, at vi alle sammen her er jo gamle nok til å huske storhetstiden, hvor vi holdt på sånn stort sett hele høsten å spille ja, typisk, kanskje søndag, onsdag, eller tirsdag, whatever. I hvert fall to kamper i uka hele tiden, da. Og det har vært mye suttring før, og det har vært mye suttring etter, men måten vi leverte på i den perioden der gjør at jeg har null respekt for folk som sier at det er så slitsomt, og særlig når de som sier har 200 spillere i stallen sin, sånn som Molde er. Det, finn den mindre fiolin, så skal jeg spille på noe. Hva var det Kristian Stokdal skrev på Twitter, at han har vært å funne statistikk på våre kamper etter å ha spilt ekstra omganger i midtuke? Mm. Den eneste kampen vi hadde tapt etter å ha spilt mye ekstraomganger i midtuke, det var å tapt 0-3 borte mot Galatasaray. Ja, ikke sant. Altså, all ære til Alfred til Rosenborg, men vi er faktisk ikke borte mot Galatasaray helt ennå. Nei, det er enig. For å skyte inn det, og gitt at engelske Wikipedia stemmer, så har Molde per 2. september, altså i går, 32 spillere. Verdensrekord i skyting. Ja, det også. 32 spillere i egen tropp, pluss 6 på utland. Ja, så de bør være skodd til å takle en hverdag med fotballkamper, høres ut som egentlig da. Ja, det er jo røftelig 3 lag det da, uten justert for posisjoner og sånt, så er det, de har trippel dekning i snitt. Ja, og bare, vi kommer vel tilbake til det sikkert når vi har sett på mål og sånt, og det Mike Hamill is dead sier i chatten også med at Erling Mo snakker om at alt er hjemmedømming på Lerkendal, det er vanskelig å unngå at det blir et tema selvfølgelig, når man først er i fullstendig skadefrydmodus, så må vi vel sikkert ta opp det også, men det kommer vi til når vi kommer dit. Uansett da, det er som sagt, det er hovedfienden, og det er klart, alle møtte opp til kamp, både på lag og på benk og på tribunen. Det var kjempemoro. Du var jo der, som du sa, Rune, den oppmøtet på, var det med på eller ved eller i samfunnet, og den parken, Elgeseterparken, og marsj mot Lerkendal, hvor det ble sagt at det var flere tusen mennesker som møtte opp der. Det er jo ikke, det er vel ikke noe vi har hatt noen sånn kjempetradisjon for å gjøre, men det er utrolig mektig og kult å se på, i hvert fall for meg som sitter veldig langt unna, å se det på video da, når det først skjer. Det var en kul greie. Ja, og det gikk jo på mange måter stille og rolig for seg, selv om det var jo et visst lydnivå. Mhm. Det var jo enkelte i Klæbøveien, altså den som bor i leilighetene ut, som fikk litt overtenning, så der var det jo folk som presterte å kaste i bøtte med vann ned fra langt oppe i etasjene, på den delen av toget hvor det stort sett bare var små barn og barnefamilie. Ja, det var lurt. Og da tenker jeg, hvor er Per Jørgensen? Ja, eller er det Håkon Jørgensen? Det var Håkon Jørgensen som er mest relevant. Per Jørgensen har så mye makt i forhold til oppførsel på gata. Jeg skal slutte å ro. Fordi vi trenger den typen for å... De er sikkert kjempegodt på å hente inn sponsorer, hvis de er villige til å... Ikke sant. Ja, nei, men altså, det skal vi sies at vi har jo stort sett hørt positive ting om det toget der. Det var vel ikke der de store skandalene dukket opp denne gangen som jeg fikk med meg i hvert fall. Nei, det var vel ikke fordi at ingen kikket etter skandalen. Neida, det var med lykt og lupe som alltid. Men man kom seg da selvfølgelig fram til Lerkendal, og det ble da, om det ikke var alle som var til stede, så var det vel alle billetter solgt, og det var ganske bra med folk. Det var en god stemning, det var jo fullt bortefelt, så fullt det forblitt der også, men vi hørte jo ikke så veldig mye til dem, i hvert fall ikke vi på TV. Det var et par ganger som det var mulig å høre dem, kanskje litt etter målet dem, så sånt, men bortsett fra det, det var jo Lerkendal på sitt vakreste, det her. Altså, jeg hørte dem jo helt i starten før Mislagan varmet opp. Da hadde de sånn der, et litt sånn der originalt heierop når Molde kom på banen. Det gikk sånn, Molde, Molde. Satt seg i respekt. Ja. Nå skal jeg faktisk sitte her, en jeg kjenner, som jeg har en Molde-supporter, han var på Lerkendal. Skal si at han sendte meg en snap og sa at der det sto at
Ja, ja. Nei, jeg får noe fælt til Trondheim og kjøre dritforbannet hjem til Molde igjen. Han har dialekt selvfølgelig, men han sa jo det. Jeg fikk jo snapp av han etter at Øst ble fylt opp. Så, der sto det ganske enkelt da. Jeg hater dere, men dere kan supporterkultur. Det er sånn, det følte jeg var et ektefølt kompliment fra en moddanser, så nei, det var veldig artig å stå på Øvre Øst, eller på Øst, og det var veldig artig å se se hele scenarioet. Du ser liksom hele stadion med fylt Øst, det var stappfullt over alt, lydene var sånn genuin glede, trua, glede, det blir artig på kamp, og det var veldig artig på kamp på generell basis. Mm. Ja, for det er klart, en veldig stor del av det er jo at kampen går som han går, for all del, men uansett, det så jo veldig lenge ut at det ble uavgjort 1-1 der, så var det jo, vil jeg jo tro at for poden din, Rune, så ville det jo uansett ha vært et slags minne for livet å være på en kamp med så sinnssyk stemning som det var. Så er det klart at det blir jo prikken over i'en når det da kommer et seiersmål på overtid, det er jo ikke noe tvil om det, men bare det også for å være der og oppleve den atmosfæren er jo sånn som gjør inntrykk å se så mange mennesker hoppe og skrike og der de løser på hverandre, hvis du skal tro på Jørgensen. Ja, ja, så han var jo helt blown away, og særlig når vi da skåret det siste målet, det var det han sa til kappen. Pappa, jeg tror ikke jeg kommer til å klare å slutte å være glad noen gang. Det er nydelig å høre. Det er sånn, altså, alle skurker i tegneserier har en origin story, og det har fotballsupporter også. Og vi vet vel alle sammen når vi, eller jeg i hvert fall husker veldig godt når jeg på en måte gikk fra å være en som av og til fikk med meg fotballresultater, til å bli en som tenkte, åh, Rosenborg vant i dag, så utrolig bra, og ble glad. Og det her er sånn som er varmere enn gammelt supporterhjerte, å høre at sånne ting skjer. Vi har noen mål å se på, og skal vi bare gjøre oss ferdig med kveldens minst hyggelige greie, bare få det unna og ta det bort og alt mulig sånt, for vi vet jo at... Det går så fint, vet du, når vi vet at det går bra til slutt. Yes, det er spoilere ute og går her, vi vet at det går bra, da tåler vi en i trynet, og det er klart, det er vondt når han kommer så tidlig som han gjør, men vi tar en liten titt på da 0-1 som smurfene fikk etter 4-5 minutter. Ja, vi ser at Tangvik, det ser ut som Tangvik kanskje hadde en halv fingertupp eller noe sånt som dytter litt på ballen her, men ikke helt nok, og det er jo bare forsvarsspillere også som er i området hvor han får gått inn, så det må vel kunne sies at vi er vel ikke sånn overlykkelige over å slippe inn et sånt mål? Nei, altså det er jo tidlig i kampen, og det er jo mye som går gærlig på en gang. Mm. Den organiseringen vår til forsvaret der blir jo veldig rar, i og med at du ser på en måte at Brynnelsen stikker bak, og så velger midstopperen vår å krysse. Mm. De krysset sånn at Nemtsjik fulgte etter Brynnelsen, mens Mikkel Seid med eller mindre sprang full spiker vekk fra situasjonen, og kom seg veldig dypt ned i boksen. Det var veldig merkelige greier. Mm. Og så kommer Pereira litt sent, forståelig, for det var han som tok innkastet i starten av situasjonen der. Mm. Så, og så synes jeg jo egentlig at når vi har fått på plass så mye, så Seid står nå i det minste og blokkerer en god del av målet. Jeg er ikke sikker på om Tangvik er godt plassert der, altså. Nei, nei. For følelsen er litt at Brynnelsen har bare det lange hjørnet å skyte i, og skuddet er ikke så godt. Nei. Det ser jo litt bedre ut enn det er, fordi Tangvik også forlenger det lenger ut i målet. Mm, ikke sånn. Ja, så... Altså, jeg vet ikke hvor mye tid vi skal bruke på det, men det var et kjipt mål å få imot seg, rett og slett. Og ferdig med det. Det skjer. Ja. Det er ikke... tror vi skal skrive ned som et klassisk tidlig kampenmål. Ja. Vi er ikke helt på enda. Det er liksom det første som skjer, egentlig.
Litt hatt sånn, en del av de i år. Ja, ja, litt sånn arbeidsfjell-aktig, men greia at vi kom jo helt i pause før det ble noe mer mål, men hvis de av oss, i hvert fall Erik, du var også på Discorden innimellom der, og de andre som var der, vi var vel ganske enige om at var du hatt nesten 3/4 av ballinnehavet, og hadde ikke sluppet til mye annet fra Molde. Vi hadde stort sett dominert ganske bra, så det føltes jo ikke håpløst, selv om det er jo en viss fare for at et kynisk, litt slitent Molde kanskje ville mure igjen totalt og klare å holde oss fra målet resten av kampen. Det føltes hele tiden som, det her klarer vi oss nå. Det her kan gå bra. Og det er jo en deilig følelse at vi har kommet dit, fordi der har vi ikke vært for mye de siste årene. Men skal vi gjøre noe mye hyggeligere og se et RBK-mål? Det synes jeg er gøy. Jeg tenker, skal vi se, bare finne frem den rette knappen her, så det blir lettere. Her kommer 1-1-målet til Adrian Pereira. Ja, før vi snakker om Adrian Pereiras bidrag der, så vil jeg bare nevne Emil Konradsen Seid for assist på det målet der. Det er hans tredje assist siden han kom for det som føles som 10 minutter siden. Og jeg sjekket sats, han har altså en assist per 38 minutter han har spilt. Det er ganske brutalt. Det er ikke, man kan selvfølgelig ikke gå og tro at det kommer til å fortsette inn i evigheten, men han har bidratt, altså. Nei, men det er jo ting som du ser på en måte i det bakenforliggende. Altså, det er ikke noe tvil om at Emil Seid har blitt en helt annen passningsspiller siden sist han var. Og det er så stor forskjell, det. Altså, måten han spiller passninger i riktig tidspunkt. Vi har jo den assisten hans til Broholm i forrige kamp. Som et annet eksempel på det, at det er jo ikke en ferdigskåret assist akkurat det her heller, men det er jo samtidig en strålende nøkkelpassning. Det er så overlagt. Du ser at det er han legger den akkurat der han skal, og det blir jo nå, klart en Broholm måtte gjøre mye selv, men han har jo to nå som da bare går rett på avslutning, kan du si. Så det er en meget, meget hyggelig tilvekst. Og det er jo, si også sånn rent kollektivt, det der er jo litt tilfeldig selvfølgelig at det blir mål akkurat der, men det er jo fordi vi holder presset oppe, som vi har gjort. Man gir liksom aldri opp, og så får man til slutt betalt, og det er veldig, veldig hyggelig å se. Jeg tok med hele starten på hvordan vi fikk den corneren også for å vise Adrian sitt bidrag der, for han spiller høyrebekk for det jeg mener er stort sett andre gang mot topplag på RBK. Vi har jo, siden han kom til Rosenborg, så har vi snakket om venstrebeina hans og sånt, men her ser vi også at han har da et høyrebein også, og klarer å legge inn et greit innlegg som, og ikke minst gå forbi Molde-spilleren ute på kanten der sånn, så jeg føler liksom at plutselig så har Pereira fått en slags ny vår på høyre siden der sånn. Det er litt artig å se. Det er det beste i høyrebeint innlegget noen høyrebekk hos oss har lagt på flere år. Det er jo kanskje 10 centimeter for høyt til at Emil Seid skårer på hodet der. Det er ikke sant. I tillegg så får vi jo corner for at back på motsatt side og at han løper i bakrom. Det er vel Seid som spiller gjennom Utegård Jensen som gjør at vi får den corner i tillegg, så nå er ikke jeg noe ekstrem analytiker i forhold til fotball og den slags, men jeg synes vi har blitt mye bedre at du involverer backene på generell basis høyere opp i banen, alt det som hvilke kvaliteter de har. Ja, og så er det jo litt sånn der det der vi har snakket om, det der asymmetriske, ikke sant, men at vi er det at Yttergård Jensen spiller en mindre offensiv back enn Adrian Pereira, det betyr jo ikke at han ikke kommer etter. Men han kommer etter på en sånn type bølge 2 tempo. Altså, han går stikk ikke i bakrom samtidig som Pereira på en måte. Men han kommer fortsatt på den der overlappen. Ja. Etter beste evne, han er jo ikke verdens beste overlappende venstre back fortsatt, Ulrik, men han er der, og det er veldig viktig, som du sier, David. Ja, det er kjempegøy å se, og det skal jo si, det var kanskje Erik som sa det, at den er jo ikke ferdigskåret, han får det sånn, Pereira, og han der er han bare inn med venstrebeinet sitt, får en liten bøy på den og inn i hjørnet der sånn, gjennom ganske mye trafikk i 16-meteren egentlig, så, men på de, samme faen det blir mål, og det er så digg å se, og du hører også i klippet her selvfølgelig hvordan det var
vel tatt imot fra både øst og resten av stadion. En fantastisk elektrisk stemning, rett og slett, og feiringa til Pereira også, som bare kommer skliene der, ligger på bakken. Han en karakter, altså. Jeg tar heller den feiringa der enn twerkinga han har mot Viking den gangen, hvis jeg så. Det var høy klasse for feiringene, da, den, ja. Den kampen der, det skal sies. Ja, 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 definitivt. Kanskje det beste vi har sett. Det også ganske stilig at det jo helt tydelig at de har gått litt vei og utviklet måten den der venstrebente høyrebekken spiller på. Fordi den avslutningen som han skårer på, Pereira, det er jo ikke den første avslutningen hvor han har rusket seg inn i det der tierrommet fra en høyrebekkposisjon. Men teller er som dødball, sånn egentlig, dødballskåring, for det er jo ifra corner. Ja, ja, det er jo det. Det er jo corner-skåring. Det er jo kort corner som faktisk har en effekt. Vi har jo to mål på kort corner. Ja, ikke sant. Ja. Og vi har jo eksperimentert litt på corner også, så kanskje vi begynner å nærme oss noe som fungerer. Altså, Emil Konradsen Seid som mottaker av kort corner, det er sånn som jeg tenker meg, det bør motstanderen være obs på, for der kan det skje ting. Han på ja, kortsida der. Helt klart, og det, forrige gang var det vel Nelson i den rollen, så det er jo tydelig at det der er noe som vi prøver på, at vi bruker corneren til å sette opp de gode driblerne våre. Og så prøver å gi dem alternativer. Så det er noe av det, som du sier, det er noe de skal passe seg for når vi begynner å kjøre sånne korte corner og begynner å sette to sånne spillere på samme side på corner og sånne ting. Ikke sant? Så det er jo som vi snakket litt om sist, det er jo ganske fornuftig å gjøre det også egentlig sånn med tanke på hva vi som regel møter og hvor lite hodestyrke vi ofte har da. Vi har liksom en par-tre spillere ut på der som er noe særlig på hodet i det hele tatt, så det, vi møter jo gjerne vesentlig flere, som er mye kjøtt og middelspenst, men det er nok. Ja. Det var, altså, euforisk er jo kanskje det ene ord å bruke, men det er klart, på det tidspunktet her så ble det jo da uavgjort, og eller, da utlignet vi, og så kom jo 2-1, skal vi bare ta den med en gang også, og få den lille gledeseksplosjonen, så skal vi se om vi får Øyvind til å dra den tåra helt ut her, sånn. Det er, ja, men det her er sånn som, det kan røre en gammel mann som meg, og det er altså, når du får liksom så maks vanvittig uttelling som det er sånn, og det føles så fortjent i tillegg, det er bare den ultimate galskapen, altså. Så her kommer Edvard Tagseth sin matchvinner-scoring på, som jo da ga 2-1. Nei, hva skal man si, liksom? Det finnes jo ikke ord. Det er så ekte, det er liksom, det er som den der, i hvert fall når du har den, det håret og stutte kroppsstørrelsen og alt, så det blir liksom, det er så lykketroll da, som noen sa. Det er jo et veldig fint mål, skal det sies. Jeg skal også, veldig god passning fra Selnes, men det er også ekstremt godt gjort der av Sæter. Som får din første assist for året, faktisk. Ja, for han gir stopperen foran seg en bitte liten puff. Ikke nok til å liksom dytte den ut av balanse, men han holder avstanden, da, sånn at han får det rommet, og legger han jo da egentlig rett i T-sona på Tagseth. Så det er et veldig, veldig fint mål. En av flere fine angrep. Det er mye som er bra med det målet, synes jeg. Det starter jo egentlig med at hvor viktig det er at vi har stoppere som prøver å ta ned ball, og prøver å holde ballen i laget, nevnte ikke det her tilfellet da. Selv om det er litt vanskelig, så hvor mange norske stoppere prøver seg på et nedtak i den situasjonen der det kommer i klarering og settes under press av målbespissen? Og ikke bare legge til en ting der. En ting var jo at han tar et nedtak, men både Nemchik og Said, altså Mikkel og Adam Andersson, var jo oppe i situasjonen der sånn. Vi hadde jo 3/4 av forsvaret vårt var oppe i situasjonen der, som var dypt inne på Moldes halvdel. Så det var jo sånn sett en situasjon med litt risiko, hvis man skulle ha mistet ballen der. Ja, ja. Så vet du, vi på en måte, vi har folk som tør å ta ball, og det nettopp, tror jeg, den der motet til å ta litt risiko,
at du betaler seg med risiko, det tror jeg har vært en veldig, veldig viktig greie, og en, kanskje en liten sånn der åsrygg å komme seg over for laget vårt. For vi skal huske på det, at veldig mange av spillerne våre har jo spilt under Rekdal, og Rekdal er jo ganske risikoavers. Mm. Der vet du at det han og Åge Hareide snakker jo veldig mye om hvordan feil avgjør kampene, vi er på død og liv, vi må unngå feil, og du risikerer jo faktisk å bli hengt ut hvis du er den som gjør feil. Mm. Og det er en jobb som skal gjøres da, å snu et sånt tankesett, for det er ikke lett. Nei. For folk å gå fra et negativt til et positivt tankesett, og tørre å ta risiko. Mm. Så at, jeg tror ikke det hadde gått uten en sånn type pedagog som oppfatter Alfred Johansson som. Mm. Jeg tror kanskje det er det vi begynner å se nå, når du ser, spesielt i første gang, du ser hva slags valg vi gjør med ball. Altså at vi tør å spille tuttis, vi tør å vippe ballen over pressledd, og treffe medspillere i rom i en sånn måte sånn i vår så hadde vi jo kommet til å sverge på at nei, det der, sånne type momenter det kan ikke spillerene våre det klarer de ikke nei. Og så nå, noen måneder senere så ser du at vi gjør det jo hele tiden vi gjør det jo en hel kamp ja, og Dominik er inne på det sorry. Ja, vi spilte jo av mye, de prøvde seg jo litt det var ikke helt både og glimt, men de prøvde seg litt Molde med høyt press der også i starten og andre omgang. Men det ebba vel litt sånn ut. Det var jo også spesielt Nemčík igjen veldig viktig da, for han er rolig, tar ned ballen og skaffer seg nok rom til å slå en kontrollert, konstruktiv passning. Så det er på en måte ikke noe du får ikke noe ut av det høye presset da, annet enn at du utsetter deg selv for høyere risiko. Så du er en det er en veldig, veldig effektiv måte å spille forsvar på også, fordi du tar veldig mye hurven ut av et lag som står høyt, da, hvis du klarer å spille dem av. Mm. Mm. Ja, en annen ting i dag er jo måten vi bytter inn spillere på generell basis. Vennene går ut etter første og sed kommer inn. Noe som gjør til at det ender opp med at Broholm er tilbake på sentralen, på, som indre løper. Og så kommer jo Sedan inn etter hvert. Han ville jeg gjerne ta fram litt. Han syntes jeg var veldig god etter han kom inn. Han tror ikke jeg hadde noe ballmist i hele tatt, som jeg kan huske. Før det målet her, så er han imot de forsvarsspillere som tar ned ballen får jo passning fra Andersson som legger da han på en touch ut til Nemčík som legger en til Sæter, nei til Selnes som igjen legger en inn. Så han spilte for meg de minutterne han var på banen på en måte som han spilte av press veldig ofte som igjen gjorde det at vi turte å spille opp på presset spillere, for de visste at det var en passning, eller to passninger, så var det presset bort, og da var det veldig gode arbeidsforhold for midtbanen. Det er jo helt at det er ganske mange som skal ha en liten blomst for litt sånn halvveis synlig jobb for laget, for eksempel Noah Holm da. Oh, ja. Som jo er utrolig viktig i det Molde startet med egentlig lykkes ganske godt i det høye presset sitt. Men de var nødt til å sende opp så mange spillere i det høye presset for å lykkes at jeg tror de så det med en gang at oi, Noah Holm vinner jo stort sett alle de fysiske duellene der fremme. Og hvis vi treffer med timingen på ett av de der, så er det mål. Helt klart. En annen ting med den midtbanen. En annen ting som er greit å ta med Noah er jo det at når Molde prøvde å presse oss når vi skulle spille oss fri bak, så ga jo han Tangvik et alternativ å spille høyt opp, fordi han var jo der og kunne ta imot hele tiden. Og selv om det ikke alltid ble noe av det, så hadde vi på en måte en sånn way out som ikke ga oss noe skummelt bakover, hvis vi på en måte har blitt tvunget i kne med frispilling. Så det gir en dimensjon det også, å kunne gjøre det. Og en annen ting som jeg slår meg nå, tenk på at det som vi kanskje regner som den beste fotballspilleren vår, unge Sverre Nypan, var ikke tilgjengelig engang.
Altså, det var masse, det var mange spillere som leverte her uten at Kromtappen fikk bidra til det helt tatt. Det synes jeg digg, altså. Ja, han jo ikke, i mine øyne, den beste spilleren våres okay. akkurat nå. Den mest talentfulle spilleren, ja. Men han ikke den beste spilleren Rosenborg har. Det nok fortsatt de der to ballfordelerne våres. Ja. I mine øyne. Ja. Men samtidig så er det, altså, det er jo litt det som er, når du får i gang det der maskineriet da, som vi er i nå, så kan du bytte ut en brikke eller et tannhjul, og det vil fortsatt være bra flyt. Mm. Fordi man er ikke avhengig av de der enkeltspillerne som liksom skal gjøre greia, sånn som det har vært egentlig siden Kåre sin første epoke. Og det er jo, det der er jo en sånn enorm styrke man har, at vi har, vi kan, vi måtte jo rokere om litt der, som du var inne på, Jakobsen, uten at det merkes noe negativt. Og man turer bare på og gjennomfører samme plan, selv om man både må ta og velger å ta bytter. Mm. Og da synes jeg vi har kommet veldig langt, at man har en plan man er så tro på, mot og er så drillet på, at det er en automatikk i det, og det her er jo det vi har etterlyst. Mm. Når du kommer dit, at du vet hva du skal gjøre uansett hvem som er ved siden av deg, fordi de på en måte er satt til å gjøre det samme uansett, så er det, du kommer dit at det er veldig, veldig vanskelig å forsvare seg mot, selv om du vet nøyaktig hva de skal gjøre. Ja, og så vil jeg faktisk moderere, eller kanskje liksom modulere det du sier der, fordi vi gjør jo et bytte, ikke sant? Vi tar ut Venenen, setter inn på Seid, og får flytte Broholm ned på midtbanen, mm. som jo er et grep som vi har gjort før i det siste, når vi ønsker å avgjøre at det er vi som jager mål. Det er litt risky med Broholm på midtbanen, fordi han har ikke den defensive kapasiteten som Venenen og Tagset tilbyr på innerløper. Mm. Men vi har fått ganske mye ut av når vi setter den inn, for det er jo veldig tydelig at når han spiller innerløper, så får jo han lov til å spille på styrkene sine og oppsøke de rommene der han er farlig. Mm. Og det så du jo, at Molde sleit jo da med en gang med å plukke opp han. For at han kan andre ting enn det Venenen kan. Han oppsøkte litt andre rom i litt annet tempo. Og så fikk han være veldig mye på ball, plutselig. Mm. Så kunne vi kjøre det en periode, helt til liksom, sånn at Molde måtte jo gjøre ganske mye. De måtte jo senke seg der, de måtte jo bytte inn en bekk, en rutinert høyrebekk, for ikke å bli drept av Seid. Lindes klarte jo å ta litt med luven av Emil, som vi kanskje også må forvente av en bekk av det formatet. Da. Mm. Og hva gjør vi da? Jo, vi bytter tilbake. Broholm tilbake ut på kanten der han var, bytte inn på Seidan, har vi en rollespiller å sette inn på der, ikke sant? Mm. Og jeg tror nok ikke jeg var den eneste på Lerkedal som satt og tenkte når vi satt inn på Ole Sæter at det her lukte det på et eller annet vis matchvinnerskåring. Mm. Og han var jo, jeg synes jo vi fikk perfekt ut av Ole Sæter i det innhoppet, som jo på mange måter var jo ikke, det var jo slett ikke et perfekt innhopp av han. Nei. Han lyktes, han viser seg at han har vært ute, ettersett. Men du ser jo også det at han er jo litt mer magnet på ball i felt enn det Noah Holm er. Mm. Og til slutt så er det jo det som vi får valuta for, når vi får skåringer. Mm. Jeg synes det er så deilig å se at ikke bare funker planen, men planene våre ser ut til å treffe noe, ser ut til å klaffe, ser ut som spiller han vet hva som skjer og har trua på de endringene vi gjør. Mm. Så kan du holde frisk nå, så kan det bli spennende å se det også, hvordan Sæter ser ut med faktisk et helt lag rundt seg som fungerer. Mm. For han er jo veldig god på det han er god på, og om kan settes opp i de situasjonene han er god ofte nok, så kan det bli stygge mye målere.
Ja, samtidig så jeg nok fortsatt der at jeg synes at vi får en så stor taktisk fordel I frispillingen av å ha Noah Holm på topp. Helt enig. At jeg ville ha satt han inn og slåss I en time hver kamp, tror jeg. Men det en veldig fin fordeling vi har nå, egentlig, på de spissene. Det optimal utnyttelse, tror jeg. Det blir jo liksom sånn solskjær for Manchester United på en vis. At når han kommer inn på, så vet du at de andre han tenker sånn, å nei. du vet at han sånn, å nei, nå må jeg fokusere ekstra, og jeg jo egentlig veldig for sliten til å fokusere ekstra nå. Ja. Men andre ting der jo at nå har vi begynt å få mål ifra andre spillere også. Det har vi jo. Sånn som I dag med Takset og Pereira. Jeg klarer jo selvfølgelig ikke å komme på som på stående fot hva som skårer mot Odd, men Brålen, det blant annet. Ja, ikke sant, og kampene for så spillere som hovedjobben deres ikke å skåre mål. Står frem og skårer de målene som vi vanligvis ville ha fått med Sæter. Det gjør det at vi hva skal vi si, mindre avhengig av målskåreren vår. Og når han kommer inn og I tillegg bidrar med assist. For jeg tror ikke det så veldig mange måneder siden at Sæter hadde kommet og prøvd å hedde den ballen på mål selv. Rett og slett for at det ingen andre alternativ bra nok I feltet som han kan hedde. Ja. Så bare de løpene der. De har løst litt av det problemet vi har snakket om før med at de bra helt frem til siste tredjedel på banen. Og nå begynner vi å komme etter litt rann I forhold til mål og XG og den delen der av fotball. Og akkurat det synes jeg kjempeviktig det du sier deg med at vi får sekundærskåring, ikke bare fra spissene som på en måte skal være de som har det hovedoppdraget, men det minner jo veldig om gamle dager, når Harald Brattbakk selvfølgelig skårte han 1000 mål I sesongen men du fikk også et godt antall mål fra midtbanen og et ganske brukbart antall mål fra forsvaret også, gjerne på dødball da, men allikevel, det at vi på vei dit, at vi har flere bein å stå på, og at målet kommer fra flere steder, at vi ikke slutter å score fordi Ole Sæter ute, for eksempel, det ser jeg bare på som en av mange veldig positive ting I den flytsona vi I nå, veldig sentralt for det, altså ikke veldig sentralt, helt elementært sentralt I alt det som funker nå, det helt umulig å se bort fra Alfred Johansson, altså, som har fått det laget her til å fyre på alle cylindre. Jeg tror vi et stykke unna å se peak Rosenborg under Alfred Johansson, men nå ser vi hva vi har gått og ventet på. Nå begynner vi å se, han har fått tilpasset stallen litt til sine ønsker, men for det aller mest, han har fått et halvt år med disse spillerne, de fleste av dem, og fått begynt å få dem til å forstå hvordan han vil at det her skal se ut. Nå begynner vi å få renter for de pengene vi har satt I Alfred Johansson også. Det som skjer jo det at vi har begynt å få treffe andre spillere på vei inn I feltet, ikke bare fronttrioen som har ball I 16 meter. Det vi har sett I siste år, at ytterbekkene har hatt masse ball I 16 meter. Det har jo vært de siste fire kampene som vi har vunnet, det har jo vært veldig kjennetegnet at vi har fått bekkene involvert her, vi har fått indreløpere involvert her, vi har fått skåringer fra indreløpere, vi har fått skåringer fra bekka, assist fra bekkene, assist fra spissene. Det så mye mer som klikker på plass på siste leder for oss, synes jeg. Ja. Jeg tror vi kan bli skummel å ha med å gjøre for veldig mange lag I høst. Helt enig. Og til neste år. Og så det jo også greit å dra frem det igjen. At Johansson sa jo det ganske tidlig, at det er en jobb med det å avlære også. Det var jo det du var inne på, Sæpi. At det er mye tankesett som må vris her, altså man må I forhold til hva vi kom fra, og det handler ikke bare om Rekdal, men det har jo vært egentlig siden fra og med Horneland, for Horneland var jo også det der veldig mye fokus på å slippe inn med færrest mulig mål, ikke så mye på å score. Og da når du har hatt den, alle vi har av spillere I klubben har jo den tankegangen,
For det er jo ingen som har vært lenger enn en som så. Og da å snu det over til at risiko er noe positivt, når du har fått banka inn det fra en hel haug med trenere før i klubben, så selvfølgelig tar det tid. Så må man jo da selvfølgelig, som vi heldigvis har begynt å se nå, man må lære det at det er risiko ved å ta risiko, men det er også potensielt veldig stor payoff da. Og det er jo nettopp det som gjør at vi har begynt å score. Nå har vi jo tross alt da, hvor blir det? 8 mål på de siste 3. Og det er jo fordi vi skårer mer fordi vi har høyere risiko og lykkes med å kjøre på høyere risiko. Ja. Nei, men nå er jeg litt sånn bekymret nesten for å begynne å trekke frem enkeltspillere, for jeg redde skal glemme noen, for alle fortjener på sett og vis en ros for den kampen her. Det var veldig mange som spilte seg opp, og sånn sett så er det kanskje greit å ta med for eksempel Mikkel Seid, som til tider har fått en del kritikk for å ha vært ufokusert, eller jeg skal ikke si at han har vært det, men han har fremstått sånn da. Han har jo av og til gjort noen sånne små glipper her og der, som kanskje får til å virke som han ikke har følt helt med, eller hva det måtte være for noe. Hadde en som jeg synes var litt sånn kjempedigg, hvor han kaster seg ned og får en fot opp på en ball som er på vei mot mål der, og får den bare ut til corner, som liksom sier alt om at han, uansett hva man ellers kan si om han, nå er han der i mindset at han forsvarer målet vårt. Det er så deilig å se. Ja, som positiv negativ. Den der fryktelige grisetaklinga han hadde. Ja, ja, det alle. Må vi vel være med på. Det er rødt kort. Det er rødt kort. Det er vanskelig å si noe på. Så det er en lite minus at du bør jo kanskje ikke som midtstopper gå inn og få rødt kort på en forferdelig takling helt på motstanderen sin halvdel på 1-1 mot Erkerivalen. Nei, det er jeg enig i. Ja, men den der innstillingen til å gå til så hardt i taklingen er jo virkelig noe av det vi har savnet hos Mikkel. Mm. Altså, den der, jeg har faktisk savnet den litt sånn der rullegardinen ned i duellen greia. Mm. Altså, for det, og det kanskje er så enkelt som at han har fått en veldig tydelig konkurrent som er helt sikkert fysisk på trening. Mm. Det tror jeg nok Luka Rašić er. Ja. Og sett litt sånn der standard, hvor han, da skjønner jo Mikkel også det at, ok, det her må jo jeg prøve å matche. Mm. Så at jeg skjønte ikke helt hva som skjedde, ærlig talt, når det ikke VAR kom og trillet tilbake og ga rødt kort på den. Det tror jeg ikke. Det er det eneste poenget Erling Mo skal få i den der hjemmedømming på Lerkendal, er at den synes jeg var rød. Ja. Det kan være med på den. Jeg er helt tydelig med på den. Det var en takling som jeg kan ikke forklare deg hvordan de kom fra den. Frem til den konklusjonen at han ikke ble utvist der, det vet jeg rett og slett ikke. Så hadde vi, som jeg antar også er på Erling Moos sin side, i hvert fall fra hans perspektiv, er at Noah Holm hadde vel en gul som kanskje kunne ha elementer av oransje. Men der vil jeg vel påpeke at han fikk et gult kort som jeg synes var alt for strengt i hvert fall, fra en tidligere duell hvor han med albuen var kanskje, han slo ikke, men han var litt opp i halsen til en Molde-spiller som plutselig legger seg ned og får kjempevondt i ansiktet. Så der tenker jeg med noe at det der gikk sånn cirka opp i opp, kanskje, de kortene her. Men teknisk sett, når han først hadde gult kort, så kunne Noah Holm vært utvist etter den situasjonen der. Det må vel kanskje også kunne anerkjenne da. Ja, så er det på begge sider da. Det er jo Molde også, så jeg føler ikke at vi slapp noe billigere unna der, så det blir sånn fjasepoeng, men det er for meg da, bare skyte inn det at det blir tapermentalitet å skylle på at vi kan sitte og gjøre det på en måte, men at en trener bruker det er tapermentalitet, for det er og gudene skal vite at vår venn Alfred Johansson, han hadde grunn til å klage på dommeren mye år, men han har aldri
sagt ett ord om norske dommere, så vidt jeg har fått med meg. Mm. Og det er fordi det er ting han ikke råder over. Nei, og så er det jo liksom sånn at hvis det eneste som skjedde i kampen hadde vært at Mikkel skulle ha hatt rødt, og Noah kunne ha fått rødt hvis man anser det første gule som en sånn der ting som skjedde, på et vis. Men som Luftvaffel nevner i chatten her, så jeg har overhodet ikke glemt at Eriksen skulle ha vært minst like utvist etter 20 minutter. Absolutt. For den taklingen han har, den er jo nesten like oransje som Seid sin. Ja. Kanskje ikke fullt så hard. Men der løfter han jo beinet mer også, så jeg synes den er, ja, det er like stort skadepotensial i hvert fall. Mm. Ja, ikke sant? Så når han går inn i den taklingen, får gult kort på en ganske oransje greie, og så får lov til å slippe unna med en albue rett etterpå. Mm. Så da, det er ikke bra. Ja. Det er noe med at skal du syte på dommeren, så får du i hvert fall ta innover det at det var jo kanskje vi som skulle ha startet først her da, med å ha en mann mindre i 70 minutter. Mm. Og da er det vel ikke sånn at det garantert hadde blitt sånn at de to andre situasjonene hadde skjedd. Sånn. Ikke sant? Jeg vil også ta det som Dom Blåfus sier i chatten her, sånn, fordi jeg mener jeg husker i hvert fall to situasjoner hvor Jesper Reitan Sunde ble dyttet med strake armer inn i reklameskiltene. Han er tydeligvis fritt vilt. Altså, ja, han er en liten fyr som sikkert er relativt lett å skubbe unna sammenlignet med mange andre, men det er lov, virker det som. Sånn. Ja. En annen ting her er jo også det at altså, jeg tror jo at Molde på et visst nivå får igjen for at de velger seg en strategi som går på å legge seg med en gang de blir berørt. Mm. Jeg vet ikke om de gjorde det for å spare krefter, eller hva de holdt på med. Molde virker veldig, veldig opptatt av de kreftene sine, synes jeg, i løpet av kampen. Men så de to spissene til Molde, det var jo en usedvanlig pinlig opptreden. Spesielt i første omgang, hvor de skulle late som om de hadde fått en albu og late som om de ble slått, late som om de ble felt, hver eneste gang, og filmet skade. Mm. Forferdelig pinlig, og det er jo klart at sånne der type ting, det får dommeren med seg etter hvert. Ja. Og når dommeren får det med seg etter hvert, så betyr det at han ser en sånn situasjon, og så ser han ikke helt hva som skjer, men han ser at Molde-spilleren går ned nok en gang, for åttende gang må det vel ha vært i kampen, og holde seg til ansiktet og skal ha fysioen inn på banen. Mm. Så tenker jo dommeren også, da, sånn der, ja, ok, jeg ser vel at det kanskje er noe kontakt der, men det her tror jeg ikke jeg kommer til å gidde å gjøre noe mer med. Tror du at... blir det jo faktisk. Ja. Og så var det sikkert elementet av ikke rødt. Ikke sant? Tror du at i Molde så er eventyr om ulv, at det er fysio? At de forteller den i stedet for? Ja, at det lønner seg til slutt. Ja, ikke sant? Nei, men altså, det må jo være lov å si at det er en imponerende samling av dratiltryner de har klart å samle i det laget der, sånn. Det er det jo. De hadde en baby som keeper, han har jeg ikke sett før, så han er ikke noe spesielt forhold til, men Løvik og Breivik og de der sånn, det er jo, altså, det her er jo litt sånn klassisk rivaleri, det kan godt tenkes at dem er veldig appellerende for Molde-supportere, men det her ser jeg folk som jeg elsker å se tape, elsker å se bli taklet. Det var jo, Brynildsen gikk jo ut før kampen og snakket om at det var godt å komme til kampen mot lillebror Rosenborg, sa jeg. Det er jo, ja, det blir så dumt at jeg ikke trenger noen mer kommentar, men det var litt deilig at nettopp han de intervjuet etterpå. Ja, det hadde jeg også sagt i hans situasjon. Ja, men ja, det er samme det. Men det er liksom det der at de kan bytte av en 2-3 rassøl, men det kommer 2-3 nye rassøl på, og det er det som er så, det er så høy prosentandel da, med rett og slett bedritende fotballspillertyper. At det er vel, det er liksom, du skulle tro at det var mål i seg selv, for å holde det overordnet mål, at vi skal ha liksom drittpersonligheter mest mulig. Jeg synes det er litt sånn funny, for det har jo vært et tema i fotball-Norge. Det var vel en Jå som skrev en kronikk og greier om at vi er for på en måte, norske lag er for snill, og vi er for lite kynisk, og
trenger de drittsektypene når folk skal ha inn på Zlatko Tripic og Sivert Heltene Nilsen og sikkert en eller annen fyr fra Mjøndalen på landslaget, fordi at de er visst nok de drittsekker som vi trenger. Så glemmer de at Molde røyker jo rett ut av Europacupen mot Elfsborg til tross at de samler jo på dritten. Nei, men du husker på at det er en jævla stor forskjell, synes jeg. Det er en stor forskjell mellom drittsekk og rassøl. Ja. Og når du heller mer imot rassøledelen av kroppsåpningen, altså kontra drittsekken, så ja. blir det ikke så rart. Jeg skjønner hva du mener, men jeg er fortsatt litt der at Molde gjør jo sport ut av å hente spillere som opptrær kynisk, om ikke annet. Ja. Så det er ikke noe mangel på kynisme i Molde. Nei, det er ikke det. Mangel på smarts, kanskje, men ikke mangel på kynisme. Ja, ikke sant, men det er jo det som er problemet. Det er jo, i Norge så har folk en tendens å misforstå sammen, jeg vil si, forskjellen på det å være smart drittsekk og være et dumt rassøl. Ja. Det er noe med det også, for det er sånn, du er også kan gå og være rassøl på byen. Mm. Men jeg må være et smart rassøl hvis jeg skal få med meg dame hjem. Det kan man si. Ja, da kan du si det sånn at Pereira er jo litt på den der smart drittsekk-skalaen. Ja, ikke sant? Mens, ja, han veksler jo litt inn og ut av smart da. Ja, jo da, det er vel litt, men jeg synes jo han har blitt litt flinkere på det også, egentlig. Mm. Så jeg skyter inn det at jeg synes det har blitt veldig mye mer sånn, virker som det har blitt mye mer disiplin i laget, som har våknet nå i takt med at vi har blitt bedre. Altså på, da tenker jeg ikke nødvendigvis på personlighet, men også det kollektive, da, lojalitet til laget, og som vel du var inne på, Evin, det der at det er helt naturlig der for Sæter og Hedde på tvers av feltet, i stedet for å gå på den selv, for jeg er også sikker på det at før sommeren så hadde han prøvd på den selv. Så det er veldig mye sånn... Det har gått for brasse. Ja. Det er veldig mye sånn mer en for alle for en type ting, og det er... Merker man jo også at den kampen her er vel omtrent den eneste vi har i år, hvor vi ikke har noen sånn periode hvor vi slipper til motstander sånn ordentlig. Det må da ha vært en skudd på mål, ikke sant? Ja, det er sånn lite 5 minutter i andre gangen hvor de får lov til å komme litt mer opp i banen og late som de har tenkt å jevne ut kampen, men... Ja, men det er jo aldri noe. Det er aldri noe farlig. Så satt vi inn på seter og siden, og så stoppet det helt opp. Ja. Det er liksom vi holder koken, da. Ja, men du ser det egentlig på statistikken, selv om statistikk er jo ikke nødvendigvis riktig. Statistikken er riktig, men det gir jo ikke hele bildet. Men det er sånn som bare at vi har 71-29 ballbesittelse. Så vi har mye ball, men Molde er jo ikke interessert i å ha ball heller. Nei. De vil jo ikke. De vil jo ligge bakpå. Det skjer det jo i hele kampen. Men det er jo en lovlig taktikk, det som på en fotballbane. Men vi lar dem heller ikke komme til de kontringene som de vil ha når de ligger lavt. Mm. Det er jo en typisk sånn der A, men B, men C situasjon, ikke sant? Altså, vi er gode, men Molde spilte en dårlig kamp, men vi gjorde det også jævlig vanskelig for dem å spille noe annet enn en dårlig kamp. Ja. Det virker jo som de gikk veldig fort inn, der er det jo også selvfølgelig fordi vi er gode, men det virker som de var innstilt også på å trygge ledelsen og ta lav risiko, og det er klart, ja. Kynisk, som det også kalles. Kynisk som etterlyses. Ja. Og det er greit nok det, men når du skårer etter 4 minutter, så er det kanskje litt ballsy på bortebane, og skal ri den inn. Ja. Ja, vi er jo passningsprosent på 56, og 136 vellykka passninger totalt. Det, så vidt av den i minutter, liksom. Altså, det er jeg ganske sikker på at Stjørdals-Blink hadde flere enn det mot oss i køppen i fjor. Ikke sant. Ja. Men det er jo en annen ting, tidspunktet målet, første målet vår er kjempe, som egentlig er veldig viktig. Det tar omtrent litt kortere tid enn jeg tar Molde å score første målet sitt i første omgangen. Da har du også scoret 1-1-målet i andre omgangen. Og da får vi en ting at vi får blod på tann, men den kampplanen som Molde
mest sannsynlig har snakket om i pausen, blir litt sånn annerledes. De er nødt til å tenke litt annerledes, de må tro det, når de får 1-1 såpass tidlig i andre, kontra å ha holdt inn til 70-80 minutter, for eksempel. Nei, jeg tror ikke... De var jo ikke innstilt på å spille. Du så jo det her på veldig mye av det de stilte opp med Molde. De var veldig opptatt av å få frispark, de var veldig opptatt av å spare krefter, prøvde å ligge lavt, kompakt. Og det var liksom ikke noe særlig villig, og jeg tror de syntes det var tungt å snu på det når de fikk 1-1 i fjeset med en gang andre gangen startet. To kamper på gress på rad, det er sikkert ikke så lett heller. Nei, jeg tenkte jeg skulle gjøre et poeng ut av det. Begynner vi å se litt tegn nå på at en del av de antatt gode lagene begynner å få litt sånn gresskompleks? Det var gøy. Hvis de møter et godt lag på gress, da, et spillende lag på gress, så er det ikke så kult lenger. For vi har jo hatt det gjerne da, litt motsatt, da, primitive lag på plast, der sliter jo vi mest. Mm. Sånn relativt da, i forhold til til eget nivå. Men det er jo nå har vi jo hatt to topplag med tett frekvens, holdt jeg på å si, som spiller på plast, som da vi klær veldig av på Lerkendal. Vi er vant til det på Viking, men Molde synes jeg jo var... De fikk jo, så kan man, om man vil skylle på Molde eller Rosås, det er ikke så viktig, men de fikk det i hvert fall ikke til i det hele tatt hos oss. Bare ta en ting som, siden Dominic som sa expected rasshøl-statistikken til Molde er ganske høy her, sånn, den ligger vel på 9,5 i snitt i serien, men vi skal huske på når det gjelder rasshøl og dem er i stand til å stille, det her er Molde uten Berisha og Gullbrandsen, altså. Det er ganske utrolig at det er så ut uten det, men jeg må jo si at jeg har jo selvfølgelig aldri hatt noe særlig sans for Erling Mo. Han er sikkert en hyggelig fyr, han er sikkert en god fotballtrener, men som noen påpeker i chatten her, at folk begynner å bli litt lei av han også i enkelte i Molde nå. Det var jo snakk om at et antall av dem skulle boykotte kamper og litt av hvert sånt, de er lei av den kyniske fotballen og sånt, men satan for en trist fyr. Når det du liksom, du kommer til en sånn kamp, og det du klarer å fokusere på er at du synes det var hjemmedømming, som jeg vet jo at det er tradisjon for å mene det, men som vi har vært inne på da, det var en god del situasjoner der som talte det ganske direkte rett imot, altså det er det du har å komme med liksom det, det var ikke det, om en så hadde hatt rett, så er det ikke det de tapte på heller, altså det, de var jo egentlig heldige som slapp unna med 2-1 for de hadde vel jo en stor i første omgang til, vet jeg, men det var vel de to egentlig sjansene de hadde i hele kampen. Resten så styrte jo vi veldig, veldig klart og hadde flere feite sjanser, så det er liksom ikke noe, det handler om det der igjen, det blir jo sånn slitt gammelt egen postulat, men altså, du må fokusere på det du får gjort noe med. Og det han Erling Mo der bør du fokusere på var jo det at Molde var alt for dårlig til å fortjene og få noe mer enn det de gjorde. Og det kan han gjøre noe med. Ja, helt klart. Helt enig. Og det er jo som, det var kanskje du, Erik, som sa det tidligere, at en ting er at sånn som oss, supportere, podcaster, til og med media, fokuserer på hvordan dommeren for eksempel påvirket spillet, men jeg hadde ikke vært fornøyd hvis det var fokuset til Alfred Johansson, og jeg er sjeleglad for at han er helt omvendt, at han hele tiden fokuserer på det vi må bli bedre på, og det vi gjorde selv, og ikke på alle mulige utenforliggende faktorer. Det er så deilig det. Så, ja, vi har jo ikke, det er ikke så lenge siden vi har hatt trener selv som var veldig flink på å fokusere på alt annet enn sitt eget ansvar. Og det er fryktelig usjarmerende, altså. Og det er jo noe jeg håper de også, tror jo ikke selvfølgelig, Molde er Molde, men det hadde vel kanskje vært greit å få beskjed om at det du behøver ikke å snakke så mye om sant i media, i hvert fall. Sant. Det krever jo integritet og moral, og det er jo vakuum av i Molde.
Sånt driver vi ikke med der, nei. Jeg bare nevner også for Kristian som spurte I chatten om det var noen som hadde karantene hos oss for tida. Det det ikke. Alle eller det vil si vi har tre spillere som har fire gule eller mer, og det da Selnes, Pereira og Ytegård Jensen. Alle vel ferdige med sine soninger, så vidt jeg har forstått. Så det det skal ikke være noen karantener eller noe sånt nå her, men vi kan kanskje sånn sett sneie innom en kommentar fra Monir tidligere her, som sier at hjemme mot Haugesund må vi starte med Emil Konradsen Seid. Haugesund kommer til å ligge lavt, Broholm ned på innerløper for vennen, ut med Sunde. Reitan bør vel henvises til benken mot Lillestrøm, og det må jo innrømme at det her jo ting som jeg går og har I bakhuet etter de kampene vi har hatt nå den siste tida, at det blir faen ikke lett å spille seg inn på det laget her nå altså, for de som har vært litt utenfor en stund. Jeg ikke helt sånn kjempesikker på at Erlend eller Markus, eller sånn, hvis de hadde blitt friske I morgen om de bare hadde spasert inn og tatt en plass på laget igjen. Nei, jeg tror spesielt for dem to så hadde det det vanskelig å komme inn og gjøre det bra. Det ikke så godt å se hvor veien deres inn på laget akkurat nå. Når det gjelder akkurat det med oppstillingen mot Haugesund, så skal vi jo huske på at jeg tror nok ikke at Sverre Nypan har tenkt å være syk frem til da. Nei. Og som jeg har vært innom, jeg tror ikke det tilfeldig at når vi har flyttet Broholm over på indreløperen, så har vi flyttet han dit, og så har vi flyttet han tilbake igjen. Ja. Det har vi gjort begge gangene. For jeg tror det en sånn impact-greie som vi har lyst til å kjøre en kort periode, men jeg tror fortsatt ikke at han starter på innerløper så lenge Nypan tilgjengelig I hvert fall. Nei. Den verdt å ta med seg. Men problematikken den jo veldig relevant, spesielt uttaket på vingplass, fordi det jo den der Broholm jo kjempeform for tiden, og nok, akkurat nå så nok han den som mest selvskreven kanskje I frontrekka totalt og sånn hadde jo ikke for la oss si fem kamper siden og så det jo Sunde som en så viktig signalspiller I presse kontra Emil Seid som du, man skjønner jo at han kommer jo til å begynne å starte kampen på et eller annet tidspunkt kommer han til å begynne å starte kampen så det ikke noe lett lag å ta ut og det jo for en gang skyld en positiv ting. Det ikke sånn der, å, skal vi starte med Oscar Aga eller Ago en Sadiku? Liksom. Ikke så lenge siden vi var der. Men så kan det jo også selvfølgelig sies at det kan jo også hende at da, si vi hadde fått tilbake Henriksen og da hadde rettet han nå da, at de også hadde tatt opp hansken og sett helt annerledes ut. Enn det, for det jo, det jo ikke til å komme unna, at altså Vi snakket vel enda mer dritt I fjor om både Yttergård Jensen og Tagseth enn det vi gjorde om Henriksen og Dahl Reitan. Og de jo nå jevnt over to av våre beste, kanskje. Så jeg heller ikke bort fra det at du vil få en ny klar dimensjon med de spillerne der når de I et lag. Fordi de har jo ikke vært I et lag som på det, et Rosenborg-lag som på det nivået vi nå. Så det, men igjen, det begynner å bli luksusproblemer, og det trodde jeg ikke for bare noen måneder siden. Det jo rart å si det, men vi har jo en landslagspause nå som kanskje litt beleilig for å få noen av de nye enda mer klar. Selv om når man I den flyten man I nå, så vil jo bare spille fotballkampen hele tiden. Men igjen så det mye lettere å ta to uker pause når man har vunnet en kamp, og da mot erkerivalen kontra og tapt en kamp. Ja, det blir en veldig sånn positiv treningsperiode. Jeg må bare skyte inn det også. Selvfølgelig litt risky å kunne jinxe, men altså, vi kan nå om et par uker sitte med fire kamper etter hverandre, hvor tre av dem seier mot Lillestrøm og Molde. Det en ganske, ganske god måned I min bok. Ikke sant. Det skjer ikke for ofte I hvert fall. Det sant. Vi måler på et tidspunkt nærme oss slutten på den kampen der, men Øyvind... Nei,
Aldri. Jeg så det på skift, vi holder det gående. Jeg er egentlig enig, det er for digg, rett og slett, men det blir jeg redd for at vi skal begynne å gjenta oss selv, rett og slett. Men det var en ting som vi fikk av Øyvind her, som lastet opp nå for å ta en liten titt på, bare for å, hva skal vi si, i var det de her sydenreklamene der, den der følelsen var det lenge greiene, altså at du det her må vi bare melke så lenge vi kan, så vi tar en liten titt på en liten video her. Og for de som hører da på podd som ikke får gleden av å se det der, så er det jo bare å si at det var, jeg håper det er halvt fugleperspektiv fra hvor man får se Øvre Øst fra et stykke unna faktisk, og litt opp, men hører dem veldig, veldig godt, og ser at her er det kjempestemning. Ja, det er jo akkurat når spillere går inn tilbake i garderoben etter å ha gjennomført oppvarmingen. Den er... Det må være veldig godt å være fotballspiller og vite at du har en vegg med Rosenborg-supporter som synger uansett. For det, nå skal jeg skryte litt av han som er forsanger. Det var Jørgen han heter. Det er som generelt med måten han alltid prøver å dra på ekstra hvis det er vi slipper inn et mål, for eksempel. Den tror jeg er jævla viktig for spillere. For det skjer vel nå mot Molde, at vi hører det på de klippene vi fikk se av målet. Og han bare peiser på, han bare fortsetter å mane på litt ekstra for å få hele gjengen til å fortsette å synge. For det er jo det er så veldig mye lettere. Det er jo veldig mye lettere når man faktisk da har berettiget tro på at vi kan snu det her også. Mm. Så, men ja, alle ære til hele Øst, egentlig, for man holdt jo gående, også de holdt jo gående hele kampen. Det var ikke mange pustepauser der også. Så og det er selvfølgelig en fordel også med å være mange, at noen kan puste gjennom en låt eller to, mens resten tar seg av det. Så man får den litt sånn der intervalldynamikken der også. Mm. Så helt magisk, jeg vet jo det skjer jo ikke med det første, men om man kunne fått da Øst, så som liksom en sånn fast installasjon, holdt jeg på å si. Så det er jo noe av det drøyeste vi har sett i Norge, det der. Altså, jeg sto jo på ganske langt ut mot siden, på nedre øst, altså det er jo presumptivt den verste plassen. Det var jo der det var litt grann sett igjen på det tidspunktet når vi videoen til Øyvind. Så okay, det var jo nederst ytterst mot siden, var det der. Etter nørderne som stod der og vevet med mobilen sin og lurte på hvorfor det var satt folk på rad 5 plass 36. Men der, altså det var jo ikke alle som var veldig rutinert der, men det var noen som var der og sang høyt, og så var de som sagt veldig flink til å komme rundt og liksom sprang rundt og dro opp stemninga. Uten at det på en måte føltes pekefingeraktig da. Det er veldig, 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 veldig viktig i si, stemningsturistzonen. Så det var liksom en del som prøvde med noe litt på litt synging liksom. Effekten var jo det at selv der jeg sto, så syntes jeg det var bra trøkk. Det var bra trøkk. Det ble liksom bare bedre og bedre og bedre utover kampen etter hvert som mange ble trygg, tror jeg, på at det var greit å leve seg inn i det, og være der som syngende supporter. Så jeg tør nesten ikke å tenke på hvordan dere der var i midten denne gangen. Ikke sant. For det må jo ha vært helt crazy. Ja. Det gir jo også enormt eierskap, da. For det skal ikke så mange strofene med sang før du går fra de til oss.
på en sånn tribune, at du er, ok, nå er jeg også en syngende supporter, jeg er en del av kjernen og øverøst, eller øst da, her, og det er jo sånn som, i hvert fall når du får hele dramaturgien i den kampen også, så er jo dette her, det er en kamp jeg har overbevist om at skapte Rosenborg-supportere. Mm. Både unge og da noen som går over fra å være litt mer soft til å kanskje bli en litt større del av supporterkulturen. Da. Mm. Så er det jo også sånn at når det er, jeg tror det blir en forskjell, altså når det er så mange som det var nå, altså, vi kan jo ikke regne med at vi neste kamp møter opp, og så kommer det akkurat de samme 3,5-4 tusen menneskene og skal bidra like hardt neste gang. Mm. Men jeg tror at en sånn type stemning, hvis det skjedde med en jevne mellomrom, så hadde du fått en viss sånn smitteeffekt over på langsida nå, tror jeg. Mm. Mm. Det skal ikke så mye mer til enn at en del på langsida sitter og liksom og nynner litt med, kanskje, på stille, og det tror jeg har kommet gjort en veldig stor forskjell på stadion. Helt sikkert, helt sikkert. Du vil lage litt lyd i stedet for ingen lyd. Ja. Mm. Jeg sitter og hører på det nå, så kommer jeg på at vi må kanskje tenne et lys for hans stakkars Willi, var det han het, som på Facebook-grupper proklamerte at han kom ikke til å kjøpe billett til RBK Molde i hvert fall, fordi han visste ikke om det ble fiskekaker, så det var, tok han ikke sjansen på. Det ble også litt bluss da, så det var godt ble hjemme. Ja, ikke sant. Det er kanskje verdt å nevne også, for jeg så jo, det var jo noen avissaker hvor det, hvis man skulle tro på overskriftene som var sitater fra politiet, så har folk mer eller mindre blitt delget med bluss, egentlig, eller angrepet eller noe sånt, men det var vel noen skader. Det var en 10-åring, var det ikke det, som hadde fått litt bluss på seg, men ikke verre enn at han fikk litt gel på seg og fullførte kampen fra tribunen, så Jeg sitter litt sånn med en følelse at det er kanskje litt sånn skremselspropaganda fortsatt her, hvor vi kanskje overdriver hvor ille dette her egentlig er. Altså, man må jo ta det på alvor, for all del. Men var det så ille? Jeg har ikke inntrykk at det var så forferdelig. Nei, så det var jo ikke sånn fryktelig mye av det. Det er jo selvfølgelig veldig synd at det skjer et uheld, da. Mm. Heldigvis. Jeg fikk det ikke med meg i det hele tatt der og da. Vet ikke helt hvor det var en. Det var snakk om at det muligens hadde dryppet ned fra øvre til nedre. Ja, det kan være det. Ja. Eller et eller annet i den duren. Så jeg synes det var litt synd at det illustrasjonsbildet den brukt, det inneholdt jo folk som var fullstendig mulig å kjenne igjen. Mm. Ja. Og det bildet vet jeg hvor det ble tatt, for det var rett nedenfor der, så det var 3 meter unna meg før kampstart. Ikke sant. På første gangen det ble blusset, før kampstart var det kanskje ikke, men det var tidlig i hvert fall. Og det var ingen 10-åringer som ble brent da. Nei, ikke sant. Men er det også det igjen da, uten å ville høre så sytet ut, men det var liksom den saken som ble hengende igjen etter den kampen her. Til vikingseieren så var det jo at Nypaden ble vraka. Etter LSK-kampen så var det jo, jeg husker ikke, men da var det jo også et eller annet. Mm. Så det er liksom det der at det skal alltid finnes noe negativt rundt Rosenborg. For nå er det jo ikke noe å ta. Det er fullsatt Lerkendal. Det er slått sammen øvre og nedre øst. Lager et helvete stemning. Det er en god kamp, en seier mot topplag, vi er koblet på i medalje og Europacup-jakt, alt det her. Men så er det da det som henger igjen da, utover på kvelden og dagen etter, det er da blussinga da. Mm. Og jeg blir sånn der mer oppgitt enn noe annet av det, at jeg er så lei av det der at det alltid skal være noe sånn, noe problematisk med Rosenborg, uansett man vinner Champions League, og så er det liksom problemet at man brukte feil farge på cornerflagg, liksom. Altså, det er liksom, det skal alltid pirkes i noe, da. Mm. Og jeg er så lei det, og det begynner å bli, jeg synes det begynner å bli litt sånn
tydelig mønster i det, at man tar, når det ikke er noe sportslig å ta, så må vi begynne å gå på det utenom sportslig, da. Og det er jo sånn media har blitt, dette har vi jo snakket mye om, men det er det der krigshissinga og hysterier rundt å skape liksom, kriser. Men det blir, det, jeg synes det begynner å bli rett og slett sånn patetisk, at det alltid skal være, det alltid skal være noe. Uansett. Kan du si, jeg ble gjort oppmerksom på en tweet her nå fra vår gamle venn Kristian Stokdal, som hadde et screenshot av det vel adressa, hvor det står da barn ble skadet av bluss under RBK-kamp. Det er alvorlig, med bilder av folk som med selvfølgelig hetter og solbriller på, som står med pyro. Og Kristian skriver uheldig, forhåpentligvis ikke uforsiktig, heldigvis ikke alvorlig skade, men politiet melder jo slett ikke alltid om hendelser på dette nivået i Zoom og presseinfo. Her gis det derimot også kontaktinfo til utegående. Det er meget uvanlig. Et åpenbart ønske om stort oppslag raskt. Altså, og vi har jo sett masse eksempler i det siste nå på vår venn Håkon Jørgensen, neida, han er ikke vår venn, som tydeligvis har en ganske åpenbar agenda mot de supporterne som bruker bluss her. Altså, jeg er helt enig med det du sier, Erik, at det smaker så patetisk agenda av dette her etter hvert, at det blir litt sånn, lurer litt. Altså, nå er vi jo der faktisk at NFF har kommet på glid, og man er enig om å prøve å tillate pyro som et prøveprosjekt, hvis så vidt jeg har fått med meg på tribunen. Og så, ja. Hvis jeg bare får lov til å lette litt på stemningen her. Ja. Hvis dere bare kan sette dere ned nå, meditere litt, og så ser dere for dere reaksjonen til Håkon Jørgensen når han hørte at NFF var på glid og tillate pyro. Ikke sant? Det må ha vært en tung dag hos familien Jørgensen. Det, sånt kan man selvfølgelig ha glede av. Men altså, jeg vet ikke om, er det bare politiet, er det bare adressa som har anti-ultraskultur-agenda her, men, eller er det begge deler, for alt jeg vet, men man må jo lure litt på om det skal være det kontinuerlige kjøret uten på noe tidspunkt å forsøke en slags dialog eller å se ting fra den andre siden her. Adressavisen er jo helt håpløst bourgeois, altså det har de jo alltid vært. Mm. Så det å tro at adressavisen skal legge fra seg den der ryggmargsrefleksen de har til å rette negativt søkelys mot supporterkultur. Mm. Det kan man bare glemme. Altså, vi kunne hatt Dortmund-tilstander her hver uke og bare VM i tribunet. Mm. Og uansett så hadde det kommet til å vært, det har kommet til å vært sånn, og de har kommet til å ønske seg VM på ski i 97 er jo toppen av stemning ifølge adressavisen. Det er den beste stemningen som er mulig å få til på et idrettsarrangement. Ja. Altså, OL-floka er den, det er den, det er det ultimate av på en måte selvregissert tribunerunderholdning. Ikke sant? Kan strekke oss kanskje til bølgen, men da skal det være ordnet former på stadion. Ja, ja, altså, den skal folk sette seg ned med en gang. Ja. Nei, og kun lov når det er varpause. Det er derfor vi har var, for å kunne gi bølgen uten at du står i veien for noen som vil se på kampen. Ikke sant? Nei, men det er jo ikke tilfeldig at når TV og aviser skal vise stemningsbilder fra stadioner, så er det jo nesten uten unntak, så er det jo pyrobilder som blir valgt, fordi det viser at her er det et herlig engasjement, her er noe som skjer. Ikke fordi hurra fyrverkeri nødvendigvis er toppen av underholdning, men det er en stemningsskaper, da. Det er med på å lage et totalt bilde av at her er det en ramme rundt som bare er helt ekstatisk og konge og kult. Alle bruker det fordi alle ser at det her er tøft. Og noen da samtidig skal problematisere det i absolutt alle sammenhenger, så jeg kjenner at jeg bare blir litt lei, rett og slett. Det er, altså, ja, det er masse temperatur, og det er potensialet for skade ved uvettig bruk, så man skal være bevisst når man driver med det, for all del. Jeg er helt enig i alt det der sånn. Men det her klarer vi å få til i ordnet former. Særlig hvis ingen driver og hele tiden prøver å provosere, så går det veldig bra. Det er ikke noe problem. Se på det bildet som kom her for litt siden, der Selnes står og skal slå corner, og du har en blodrød vegg av blussen. Ja, ikke sant? Jeg må i øya og si at det ikke er et steinkult bilde, liksom. Det går ikke. Men jeg skjønner jo hvorfor da, også sånn som NFF har jo selv brukt pyrobilder i promotering
Mm. Mens de da sto og banka skoene i talerstolen og sa at det er ulovlig. Ja. men det er jo en ekstremt god markedsføring av fotballen, med selvfølgelig de problemer som hører med. Men det er jo et ekstremt, som du er inne på, stemningsskapende effekt. Da. Mm. Vet du hva det egentlig minner meg om? Det minner meg om da Grand Theft Auto 2 kom. Og så var det noen fra KrF som skulle vise på TV hvor utrolig fælt det var. Ja. Og så var det, og så, se her. Ja, og så banker du hore. Altså, det er litt sånn der, ja, det her er så fælt. Ja, det her bildet, vi lar det være oppe litt lenger. Det er jo kjempefælt det bildet her. Så fælt det, ja. Det var ingen som kjøpte en Grand Theft Auto 2 på grunn av jævla stønte der. Ja, dere var på sånn tidspunkt hvor du stort sett ringte telefonnummer for å kjøpe spillet. Så. Nå begynner det å bli lenge siden jeg sa at vi måtte bevege oss bort fra kampen, men det er et annet punkt her som jeg bare ville dra opp, fordi du nevnte en ting. Ja. Det var en ting som du nevnte faktisk, Rune, på Discord før kampen, for du var jo, som du sa, i fanzone en tur. Og der skjedde det noe som ikke jeg i hvert fall har fått med meg at har skjedd før, og det var at de forsøkte å rekruttere medlemmer til klubben. Stemmer det? Ja, liksom, jeg så noe i hvert fall en eldre herremann med en bunke med brosjyrer som gikk rundt og oppsøkt folk han ikke kjent for å spørre om de var medlem i klubben og om de ikke kunne tenke seg å bli det. Mm. Jeg var dessverre litt grann... Jeg var jo litt opptatt selv, ellers så skulle jeg ha egentlig litt lyst til å bare stille meg opp og se liksom spørrende og tilgjengelig ut, og for å høre litt hva salgspitchen egentlig var på det. For det, ikke at det er noe gærlig med å ha mange medlemmer, men det har vel aldri vært borti før at man hadde vært aktivt søkt etter å øke medlemsantallet? Nei, egentlig ikke. I hvert fall ikke på en så direkte måte. På fanzone, liksom. Ja. Det er ikke noe gærent i det, sånn i utgangspunktet, med mindre man driver og har onde hensikter med det selvfølgelig, men sånn i utgangspunktet så er jo for at flere medlemmer betyr et styrka medlemsdemokrati, og det betyr mer kontingent til RBK uten at det er de penger som skal redde klubben for all del, men det er en bra ting med flere medlemmer, men det lurer jo da på, er det sånn type på eget initiativ? Er det på klubbens initiativ? Er det veteranlauget, siden det var en eldre herremann? Ikke at det er det alle eldre herremenn hører til der, men det er jo nærliggende å tenke sånn i klubbsammenheng, da, at det kan være der i hvert fall. Så jeg lurer litt på hvem var det som fant ut at det var en god idé, og hvorfor valgte man å gjøre det sånn? Så ja, det var ikke noe stort poeng, egentlig. Det var bare en sånn type... Det skjedde, og verdt å bare ha nevnt det, rett og slett, at det var en ting som skjedde. Ja, så er det litt, det er vel kanskje litt sent hvis det er agenda i forhold til en del av kampsakene som vi har vært innom. Så, Nå skal jeg si altså at jeg har hørt noen rykter, da. Ubekreftet rykter. Jeg vil jo helst ikke si hvem jeg har hørt det fra, men jeg har hørt at det var et initiativ via styret på vegne av medlemsrådet. Ja. Ordet akkurat det. Det er jo ubekreftet, og jeg vil jo helst ikke si hvem jeg har hørt det ifra. Nei. Så, men det kan jo være at jeg tar fel for all del. Hva sa du, Rune? Det kan jo sånn, rykta kan jo oppstå ut av ingenting, og vi vet jo ikke. Ja, det er klart. Så, det er ikke fact-sjekka, kan du si. Nei, det er ikke. Ja. Nei, men vi får si det som lite sidenotis på hele greien med akkurat det der. Ja. Vi er den eneste... Var det den eneste kampen hvor jeg provar demonstrasjon på stadion? Det lurer jeg på om. Jeg har i hvert fall ikke hørt det fra andre steder, men vi fikk jo en fyr som faktisk løp ut på banen med I Love Var t-skjorte, var det det? Eller var det I? I, det I. Elsker Var. Det kan selvfølgelig være at det var noen danser. Jeg tror at det er flere bokstaver, stakkars. Jeg tror det var Don som skrev det på Discorden, påpekte at man var en Molde-supporter. Og altså, jeg har sovet veldig lite de to siste nettene, og jeg har brukt sikkert 20 sekunder på å finne den, skjønne at det var en vits. Jeg tenkte, ja, det er jo et godt poeng. Må være I elsker var.
Ja, det var jo video, det var vel flere som prøvde også, men ja, som Mats sier, han prøver bare å bli kjendis. Ja, det kan du sikkert si. Det, ja, hva skulle du si, Evin? Nei, den taklingen til han PSS-vakta på en ene banen står vel på målet. Den jo fortjener jo en mensen. Ja. Du, verden for kroppstakling, det var, og han sa jo det, han som ble taklet, at jeg kjente jeg dagen etterpå. Det var jo en før der også, vel, som bomma så jævlig at den burde hatt gult kort for det, liksom. Ja, det var han som skled etter han sprang etter han var i demonstranten. Ja. Men det er veldig, jeg synes er veldig ofte at banestormer kommer seg veldig langt, mens vaktene driver og sklir rundt omkring. Altså, stille banestormeren bedre forberedt med tanke på fottøy? Det er ikke det her litt sånn som det er i antivirusverdenen, at de som på en måte tar initiativet, de vet at de skal gjøre det, mens de som skal stoppe dem må jo vente til de gjør noe, før de i det hele tatt kan begynne å aksjonere, så kanskje det er en innebygd fordel der. Det er jo sånn som på fotballbanen, det er mye lettere å agere kontra å reagere. For dem som springer etter må jo reagere på de bevegelsene han tar. Og du ser jo når han PSS-vakta skal snu litt rundt til venstre i løpingen sin, da er jo ikke akkurat skotøyet til hans fordel, han sklir jo ganske kjapt der. Ja. Men burde man, så nå er jo folk veldig opptatt av å hindre folk å komme inn med bluss og fiskekaka og sånne her type ting. Altså burde man ta en titt ned på skoene til folk, også, når folk har tenkt seg å gå på kamp med sånne der soft ground skruknått sko. Og så skal de inn på en av de nederste tribunene, som kanskje det er sånn, så burde det vært stoppet i døra. Ja, det er ikke utenkelig at det burde vært en tenkt på i hvert fall. Det er jeg enig i. Her er det hensikter, rett og slett. Og det å tillegge folk hensikter er jo tydeligvis en av hovedoppgavene til politiet i Trondheim for tiden, så det er jo greit å få det gjort. Men vi må nesten komme til matchratingen vår her sånn. Den, har vi ikke tatt den enda? Nei, jeg mener ganske bestemt at vi ikke har kommet så langt. Og det er vel kanskje ikke noe overraskelse at vi kommer høyt på lista her, faktisk helt på toppen av lista så langt. Og det er jo som folk har spurt oss, hva betyr egentlig tallet der sånn? Det er jo bare et uttrykk for hva vi synes om resultat og prestasjon og underholdningsnivå i kampen, som blir regnet sammen til ett tall. Og så er det egentlig, selve verdien ligger i å ranke kampene mot hverandre, for å se hvor bra var det en kamp mot en annen. Den her havna helt på toppen, og den er så nær å krysse 8-tallet. 7,995. Det er det høyeste vi har hatt noensinne, så lenge vi har hatt matchrating i Trollprats historie. Og det var så nær, altså det var 2 7-tall som dyttet det under 8-tallet. Hva har du å si til ditt forsvar, Erik? Nei, det... Ja, hva skal jeg si? Altså på resultat da, så er det jo et mål seier med et innsløpig mål mot Molde, er jo ikke noe sånn, det er ikke noe ekstremt. Hva? På noen måte. Så jeg synes 8 på resultat, da begynner vi jo virkelig å nærme oss noe stort. Burde hadde vi vinn i 4-1, så hadde jeg nok i hvert fall vært på 8-eren, kanskje 9-er nå, men jeg synes det er resultatmessig ikke er ekstremt nok til å trekke meg opp på 8-eren da. Mm. Det er ikke super uvanlig at vi vinner med et mål mot Molde. Hva vil du si, Evin? Jeg har hatt en diskusjon med tidligere medlem av Trollprat, mest kjent som Erik Garsol, litt kjent som Slo over så vidt, om akkurat dere der, for et godt resultat, ja, jeg er jo enig i tankesettet med 4-1 er bedre enn 2-1, men eufori kontra en lett seier, hva er det beste seierne man kan ha? Jeg mener jo fortsatt at den seieren vi fikk imot Molde på søndag, det er ingenting som slår et sent mål som avgjør kampen. Ja, og der kommer vi egentlig til at jeg synes egentlig du tok imot kritikk for feil punkt nå, Tangerud.
For det jeg lurer på hvordan i helvete du havnet på 7 på underholdning. Ja, nei, det var... lurer jeg på, for jeg sto også vippet mellom 7 og 8 på resultat. Altså, for det argumentet ditt synes jeg helt fair. Ja. Men altså, 7 på underholdning, ja. Når vi avgjør hjemme mot Molde en kamp som vi pisset på dem i 85 minutter, og så skårer vi på overtid. Det er jo 8 er jo utgangspunktkarakteren der. Ja, nei, altså det ble litt... Det fikk du ha, egentlig? Dere fikk det jo med på chatten at jeg var litt på overtid, for jeg var 100% sikker på at jeg allerede hadde lagt inn på den her. Men vi kan godt endre den til 8 hvis det virker oss over på 8-tallet. Det hadde vel for så vidt gjort, men nå har jeg allerede lagt grafikken. Ja, for jeg var han med pikken i brønn denne uka her. Vi legger til en verbal asterisk på grafikken. Den er egentlig over 8. Ja. Nå har vi kjeftet ned Tangerud til å endre på det han mener. Du har ikke noe demokrati her i går. Nei. Det er sant. Det skal jo... Ikke sant. Ja, men det er jo ikke akkurat nødvendigvis noe vitenskapelig basert opplegg på noen som helst måte, så akkurat det lever vi ganske godt med. Men det er jo som sagt det høyeste vi har levert så langt, og en god indikasjon, altså nå har ikke jeg lagd en graf, men hvis jeg hadde lagd en graf, eller egentlig så tror jeg faktisk jeg har lagd en graf, men jeg har den ikke foran meg akkurat nå, på utviklingen her sånn. Den over de to sesongene, eller en og en halv sesongen vi nå har holdt på med dette her sånn, viser en ganske tydelig utvikling, at vi er på vei til et bedre sted, og det mener jo jeg at de tallene her sånn, de er veldig i tråd med min virkelighetsoppfatning i hvert fall. Hvor Rosenborg er på vei akkurat nå. Utrolig gledelig å se, og for de av oss som har opplevd storhetstida først under Eggen, og så den lille storhetstida under Kåre, de 4 sesongene der sånn, å se at Rosenborg er på oppadgående, det er veldig lite som slår det, altså. Det er så digg det. Så dette her er supergledelig. Ja, det er det viktigste, at denne kampen her er jo ikke, det er jo ikke en sånn one-off, for vi har jo hatt gode og både på resultat og underholdningsmessig, både mot Bodø/Glimt og Molde på Lerkendal tidligere, under dårlige regimer, men det her er liksom ikke, dette her er regelen, ikke unntaket, da, kan du si, og det er jo det som er viktig. Så jeg gleder meg allerede til neste år, når vi ikke begynner med handicap. Ja, det skal bli deilig. Det er veldig bra, da må man noe motvillig legge den Molde-kampen i historiebøkene, og si at det her var fantastisk her, Rune. Ja, vi kan legge den bak, så jeg skulle bare ha en liten kommentar. Er det lov, nå er det jo Paralympics på TV, Er det lov til å si i de sendingene at noen starter med handicap? Jeg vet ikke. Det var vel han, var vel en som sa at her kommer litt av en idrettsutøver en gang. En kommentator. Det var det siste han sa som kommentator av de sendingene, tror jeg. Og forhåpentlig er det også en som sa at det ser svart ut på benken til Nigeria, eller noe et eller annet sånt, et VM en gang også. Ja, det går an å si litt ueldige ting, men det er litt sånn at hvis alle får premie, så får ingen premie på en måte. Altså, hvis alle har handicap, så er det kanskje ikke noe handicap, jeg vet ikke. Men ja, hva som er greit å si og ikke vet ikke jeg, fordi jeg er av typen som sjelden tenker før jeg snakker, og det er, da kan ting skje, og det har jeg funnet ut, og uten at jeg skal unnskylde noe som helst. Men ja, overgangsvinduet er stengt. Det var, det vil si, vi kan jo i teorien fortsatt sende spillere ut til steder hvor overgangsvinduet er åpne, men det blir ikke noen flere spillere inn i denne omgang, med mindre vi skulle snuble over noen sånn kontraktsløse folk eller noe sånt. Det er veldig litt som tyder på at vi er på jakt, egentlig. Men stallen ble jo litt slankere mot slutten nå, og en spiller er solgt, Tobias Børkeie. Det har vel sagt omtrent siden februar, at han er vel kanskje den største kandidaten til å gå ut. Men det er verdt å påpeke at han har hatt jævlig kjipe forhold, som vi har snakket om mange ganger her. Alt for god fotballspiller til å ha så lite spilletid som han har, men han har hatt da den ene konkurrenten som gjør at situasjonen ble som det ble. Han skal ha masse skryt, hedersmann,
som har stått I det, møtt opp på trening hver dag, vært klar til kamp hvis det var behov for den, ikke suttret et sekund I media eller noe som helst, bare tatt det som han har fått, og nå gått videre uten å klage eller noe som helst. Så, altså, Tobias ble aldri det store I Rosenborg. Han fikk vise noen tegn på hva som bor inn, og vise tegn på at her det definitivt en fotballspiller som noen kommer til å få glede av. Det ble ikke oss. Sånn skjer av og til, dessverre, synd. Jeg sitter igjen med et godt inntrykk av Tobias Børkei som person og spiller. Det det jeg har på det, altså. Han fikk jo på en måte sportslig, så fikk han jo en sånn der 1-2-punch I Rosenborg, når vi først signerte Ole Selnes I hans primærposisjon, og deretter signerte Thomas Nemtschik I det som I hvert fall vi skisserte som en sånn sekundærposisjon, der han kun kom til å ta plassen I laget. Så han er jo egentlig en spiller som har blitt utkonkurrert av de, kanskje de to beste spillere vi har. Ja. Og fra det øyeblikket vi kjøpte Nemtschik, så tror jeg vel at skriften var ganske solid på veggen for Tobias Børke. Ja. Hvem skal vi erstatte han med I vinter, forresten? Ja. For Nemtschik, han så sjukt god, han, både I det man ser og I tall, at han jeg blir overrasket om det ikke kommer ganske tunge bud på han allerede til vinteren. Mm. Bytte han vel først ut med en veldig stor kiste med penger, I hvert fall. Også. Ja. Men jeg håper nå at han og klubben har litt mer kyla og vinter tenker jeg såpass at man kan få mer for han. Hvis vi skal klare Europa I løpet av altså, klare å ha muligheten til å spille oss ut I Europa nå skal jeg være litt positiv da, for en gang skyld det jo lenge siden jeg har vært det nå eller jeg skal jo være negativ I det positive for så vidt men nå ser jeg mange som livredd for at Alfred Johansson kan jo få tilbud fra en klubb da ferder jo han med en gang og så skal ikke jeg late som at det Tangerud men Og Nemtschik, hvor mye penger får han, og når drar han, hvor vinter? Kan ikke slutte med det der. Nå ja, altså, det jo en veldig bra plass. Og, det ting vi ikke råder over. Nei, ikke sant, sånn det jo. Men jeg tror at den retningen som vi på vei nå, til å vi sikter oss inn på noe som kan bli bedre, eller som jeg tror blir bedre, og det tror jeg spillere tenker litt sånn dem også, at de har litt lyst til å være med på en opptur. Ja. De vil være gjennom det også før de får tilbudet til å gå til utlandet. De skjønner jo selv hvis de gjør en bra Europa-kvalik, og vi klarer å komme oss til Europa da. Det selvfølgelig eufori sånn som det ligger an nå. Så vil de få tilbud fra større klubber, om det skjer. Ja, det tror jeg. Altså, samtidig så det, vi må nok være realistisk å innse at en enkelte av de spillere som har vist seg mest positivt fram I år, kommer vi til å få interesse på. I hvert fall hvis vi fortsetter på den måten her ut sesongen, og melde oss på medaljer og sånne ting. I den sammenhengen kan man jo nevne at det kun Bodø Glimt så langt som har 2 poeng I snitt per kamp, eller mer enn det. Sånn at at det går an å stjerne medalje, ja, det gjør det altså. Definitivt. Men da må vi nok også være realistisk nok til å tenke at vi kommer nok til å miste spillere vi ikke har lyst til å miste. Det tror jeg nok vi må innse. Men det jo da den der robustheten I prosjektet, I selve den der strategien, skal testes. For da jo spørsmålet, ok, så vi var I stand til å identifisere Alfred Johansson som en trenertype som vi har lyst på. Han den eneste I verden som dukket opp på søket våres? Vi brukte ganske kort tid da på å hente en midtstopper som passet til spillestilen hans, som visste å holde veldig høy kvalitet. Var han den eneste på den lista? Det litt sånne ting, så det jo jeg enig I at det ikke noe vits å sitte og grave seg ned og tenke så mye på det at, nei, ja, vi får noe hos oss nå, for til vinteren går det til helvete lel, for at den og den og den. Det med overganger jo som sagt en del av spillet, og det jo noe som vi faktisk bør kunne begynne å se muligheter jo. Nå når vi har den unge stallen som vi har, så kan vi hente
vi kan på en måte få så mye igjen for de spillerne vi eventuelt mister, at hvis vi har et godt system på plass, så kanskje slipper vi egentlig å være svekket sportslig, bare styrke økonomisk. Ja, for en annen ting I akkurat den delen der, jo at hvis spillere ser at de får, skal vi si, på den måten at når andre spillere ser at Rosenborg en klubb der du kan få komme, du kan få tillit fra ung alder, og resultatet at du får dra til utlandet og spille fotball, da lysta på å komme til Rosenborg mye større enn det den har vært I de siste årene. Mm. Så den effekten som vi har sett med Bodø-Glimt for eksempel det jo at spillere vil jo dit, for de vet at da har de en mulighet til å komme seg til slutt ut I Europa Så. Det har vi jo fordel med gressbane og vi har en del sånne ting, men så skal man jo heller ikke glemme oppi det her at vi har sånn som Selnes, som neppe selges til noe stor klubb. Sånn, altså, ja, han på grunn av utenlands- eller verdensomseilingen han har hatt, så jo ikke han den som kanskje står først I køen. Seid, hvis du klarer å få kjøpt tilbake han, så vil det kanskje ta litt tid I og med at han har vært ute og prøvd seg og på en måte floppa der. Da. Så det også noe som gjør... Så vi har jo også en del spillere som... Sånne nøkkelspillere, eller potensielle nøkkelspillere, som helt sikkert kommer til å være her I flere år også. Så det jo ikke det at alt vi har kommer til å rakne. Vi sitter med en milliard på bok, men ingen spillere I januar, liksom. Mm. Det sant. Vi får nå se hvordan det går, men jeg enig at sorgene på forskudd og sånt, det vi må nyte det der vi nå, og enhver spiller eller trener eventuelt vi mister som under kontrakt gir oss I hvert fall en liten håndsrekning for å komme ut av det økonomiske hølet, så vi får prøve å se det positive I det også. Jeg ville heller ikke miste Kasper Tengstedt, men for 100 millioner, så jeg ser jo at det var nødvendig for å si det sånn da. Det gjør jeg. Et spørsmål om ja. Det her overgangsvinduet, for vi har vel ikke noe mer konkret å nevne på det nå. Det her det beste overgangsvinduet vi har hatt, hvor vi egentlig hverken har brukt eller fått penger? Det bare to konkrete ting, det at både Emil Fredriksen og Jaden Nelson har faktisk blitt leid ut da. Vi har jo ikke brukt penger I det hele tatt, sånn utover, jeg vet ikke det mulig, det noe sign-on for han Rajic og sånn, det kan hende, men vi har jo ikke brukt penger, og vi har jo gått litt I pluss, men altså at vi tilsynelatende såpass styrka som vi praktisk talt gratis, det ganske, ganske drøyt. Det sier jo selvfølgelig også en del om hvor vi var, men vi har for det første så har vi kommet dit at den elveren som var revva for 3 måneder siden, den plutselig knallbra nå, og så har vi da fått inn spillere som ser ut til å I det aller, aller minste gi oss bedre bredde og flere muligheter uten at det går nedover I nivå. Så det jo et glimrende vindu utifra forutsetningene, vil jeg påstå. De spillerene som ble byttet inn på søndag, det var ingen av de jeg følte svekket laget når de kom inn. Nei. Enig. Det jo ikke sånn at vi nå har vært og hentet som spillere som åpenbart går inn og tar plassen I laget vårt, så liksom største stjernen vårt. Sånn det jo ikke. Mm. Men det som min greie med det, at det veldig tydelig konkurranse på de posisjonene I stallen som trengt konkurranse. Mm. Og påfyll av akkurat de ferdighetene som vi kanskje har følt på at vi savner. Mm. Det veldig, jeg synes det veldig, veldig konkret. Jeg vil rett og slett gi klubben ganske mye skryt for planmessigheten de har vist I det her overgangsvinduet. Ja, men det tyder jo på at vi har hentet spillere fordi de riktige, og ikke bare fordi de gode. Mm. Som har vært veldig typisk rosenborgsk I veldig lang tid, at okay, han var god I AGF eller Sogndal eller hva fanden det måtte være, så da tar vi en hit, så blir han sikkert god her også. Ja. Men her virker det som man har gått veldig målrettet etter liksom kvaliteter. Det har vi jo også kommet fram ganske tydelig, synes jeg, I intervjuer
kanskje, han er jo ekstremt faglig sterk da, men kanskje spesielt med Johansson. Alfredsson, som jeg så noen kalte den, at han har vært veldig på det, altså hvilke egenskaper vi får med den og den spilleren da. Så det er jo, og det her er jo den riktige måten å gjøre det på, og det er jo litt tilbake til det nå som vi har snakket om, litt den der Moneyball-aktige greia som Bodø Glimt bygde seg på, at man liksom man identifiserer mangler man har, og så henter man målrettet i forhold til det. Og så har man økonomien på en måte som setter hylla. Men det er veldig mye lettere å lykkes med spillere, uansett prislapp, dersom man vet nøyaktig hvilke egenskaper man går etter, og hvilke egenskaper eller hvilke svakheter man kan leve med. Da er det mye lettere, for da utelukker du i hvert fall fryktelig mange som sannsynligvis ikke vil funke optimalt. Nå får vi et spørsmål fra PWS her, som for så vidt er verdt å dykke ned i. Fordi han spør, som en direkte kommentar eller spørsmål da, til det du sa, Erik, hvordan var elveren revet for 3 måneder siden, og samtidig 11 av de som spilte mot Molde fra start, antar jeg da, var her allerede fra start av sesongen? Ja, og det er litt interessant, og det er jo det vi har snakket om også, altså, for vi har jo, og grunnen til at vi har hatt trua på Alfred hele veien, er jo for at vi har jo sett de der dryppa, du har sett på en måte planen, men så har det et eller annet måte fått en sånn kollektiv ketchup-effekt, hvor man begynner å lykkes med ting. Så kommer selvtilliten, du får spillegleden, du begynner å tenke muligheter i stedet for risiko, og den biten der, og så får du en sånn kollektiv oppblomstring da, for det er jo, vi så jo det allerede tidlig i år, at sånn som ta Tagset for eksempel, som vi slakta med rette mye i fjor, var plutselig veldig mye bedre. Og det har med rolleforståelse, det har med oppgaver som passer til spillerne, og så er det ikke minst det å få, og det tar tid, få inn det mønstret, da, få inn den automatikken, at man jobber målrettet mot det der at ting skal gå egentlig uten at du tenker. Du bare, veldig mye går sånn på instinkt, og det da, altså, den tankegangen der gjorde at vi slo Milan og Real Madrid på 90-tallet, selv om de selvfølgelig hadde latterlig mye bedre spillere enn oss. Men det er det å ha den der, det systemet og filosofien i bånd, som gjør, å få alle med på den, som gjør at summen er bedre enn enkeltdelene. Og den er vi i ferd med å få ut nå, og det er stabilt på det nivået, og det er kanskje det som gleder meg aller mest. Da skriver vi også at samtlige 11 av de som spilte mot Molde var allerede fra start av sesongen, og det vet jeg ikke om jeg er enig. Altså, det, mange av de her, det var ikke de samme spillerne altså, på starten av sesongen. Altså, det sånn der en venstreback som dundrer inn i feltet hver gang Ulrik Yttergaard Jensen. Ja, ikke sant. Og Mikkel Seid, come on da. Det er helt åpenbart at det har foregått et eller annet muslims i kulissene der. Det er et poeng. Det skjønner jo alle. Det er ikke samme fyren. Nei, det er jo ikke, men det sa jeg jo jeg tidligere, forrige for å skryte av meg selv, tror jeg. Altså, at systemet gjør jo min del gode spillere mye bedre. Ja. Det. Og det er jo det som vi ser per nå. Det er ikke, jeg tror ikke de er nødvendigvis noen bedre spillere, men det er som tidligere nevnt, at de skjønner hva de skal gjøre, og i tillegg så skjønner medspillere hva de gjør når de gjør ting. Det er liksom den automatikken. Det er liksom det, man går over fra det å tenke til å bare agere. Ja, men samtidig så vil jeg påstå at det også skjer en individuell oppblomstring. Altså, den er ikke bare, det er ikke bare kollektivt rolleforståelse og mønstergjenkjenning. Det handler også litt om, tror jeg, at spillere tør i mye større grad å vise hvor gode de er. Vise hvor gode fotballspillere de faktisk tross alt er. Det er lett å glemme det, vet du, for at en del av dem har underprestert i flere år. Men så, ingen som bør la seg overraske over at Adrian Pereira for eksempel er en teknisk slepen back som har mye X-faktor. Altså, det var jo derfor han ble solgt til, hva var det, Panionios, eller hva det var?
Da var han jo 19 år gammel. Mm. Tagset var jo i akademiet til Liverpool, som man sikkert kan si mye om, men altså, han ble plukket ut på talent veldig ung. Mm. Sånn at på en måte så skal vi nok også huske på at det bor en del i spillene her som de har slete med å få ut. Ja. Og som vi nå plutselig begynner å se at men hva faen traff han på den passningen? Hvor kom det fra? Ikke sant? Ja. Det er jo liksom den følelsen vi sitter med i stor grad, og det er jo både de helt unge spillene våre, og også dem som er et par og 20 år. Mm. Mm. Så det er jo det, kanskje det som er aller gøyest her, er jo med sånn som Yttergaard Jensen, som er en voksen mann, mm-hmm. som plutselig har blitt ung igjen. Så voksen er han jo ikke. Høres det ut som om han er 34 år. Ja, men det er i forhold til resten. Altså, han er jo en etablert, ferdig spiller, kan du si. Han er jo sånn aldersmessig, så er han jo ferdigutviklet. Men ikke sant, det handler om det også, da, at når ting fungerer, og man får positive opplevelser, vikingkampen sånn sett var ekstremt viktig, mm. så skaper du også en sånn veldig god arena for at altså en trygg arena for at spillerne kan blomstre individuelt også. Mm. Fordi man er ikke så redd for å gjøre feil, ikke sant? Her kommer vi også inn på det der med den avlæringen igjen da, som Johansson snakket om. Mm. For det er jo, i dra frem det igjen, jeg vet jeg bruker det mye, men det er et godt eksempel, altså du ser jo det. Det var ikke klassespillere, sånne åpenbare smash hits som Bodø Glimt bygde seg på den gang da heller. Men det handler om da å bruke evnene til enkeltspillerne best mulig i et system som gjør at du da, de plutselig ser mye bedre ut mm. og får utfallet seg da. Jeg vil også bare si en ting til det poenget til PWS. Han spør hvordan var elveren Reva for 3 måneder siden, og samtidig elva de som spilte mot Molde bare allerede fra start av sesongen. Det her var ikke elveren vår for 3 måneder siden. Det er spillere som er ute av elveren nå som var der da, og jeg skal dette er ikke ment negativt mot noen, men det er helt umulig å si om vi hadde hatt den samme utviklingen og vært der vi er akkurat nå og feiret 4 på rad, hvis ikke for eksempel Markus Henriksen og Erlendal Reitan hadde blitt skadd. Det vet vi rett og slett ikke. Ja, Rune, vil du si det? Nei, jeg var shots fired bare. Ja, ok. Ja, greit. Men det poenget mitt var egentlig bare at det her var ikke første elveren vår for 3 måneder siden. Det var ikke den kombinasjonen av spillere, og som dere var inne på, de spillerne var ikke der da som de er nå. Så her har det åpenbart vært en kjempeutvikling siden den gangen. Og dermed så vil jeg si at man kan lage et overbevisende argument for at det er samme personer som står på lista, men at det er en mye bedre elver nå enn det ville ha vært da, rett og slett. Mm. Ja, så er det jo andre, altså du kan si troppen er jo veldig lik da, i det minste, men laget er jo, har jo blitt, si for eksempel fra i fjor, så er det jo ikke noen sånne voldsomme endringer i hvilke spillere man har tilgjengelig. Nå etter vinduet er det jo det selvfølgelig, men det begynte jo før det. Mm. Og det handler jo også da om at man har at Johansson er veldig bevisst på hvilke evner han vil ha i forskjellige posisjoner. For det er jo det har jo vært ta Reitan Sunde da, som er ingen skjønte jo noe som helst av hvor han kom fra. Og så er han vel fort den som har spilt mest for oss i hele år. Mm. Og det er fordi da han har de ferdighetene han har med alle sine feil og mangler er så viktig for Johansson å ha i laget at da offrer man for eksempel Nelson da, i forhold. Ja, og det har vært å bruke sånn sett 2 ord på de også, for både Jaden Nelson og Emil Fredriksen var jo spillere som man har hatt et visst grad av forhåpninger til. Mm. Det var jo, jeg gikk jo og ventet på at begge to skulle få den der forløsende greia hvor det plutselig bare klikket og funket, og den bare, om det ikke akkurat rant inn mål fra begge to i hvert fall, så fikk vi kanskje det som vi nå ser fra Broholm da, bare som å ta den som et eksempel, at det plutselig begynner å flyte og gå av seg selv, og det er moro å se på. Nå fikk vi ikke det med dem, og jeg klarer ikke å se på det som noe annet enn at Alfred rett og slett så at jeg har ikke tid til å få de her til å funke sånn som jeg vil i systemet mitt. Jeg må hente
alternativer som Sasa, Emil Konradsen, Said og ja, kanskje til og med Zaidan kan ses på litt sånn I, som en spiller som må inn for å få til det offensive, den offensive flyten, kanskje som en dubbelspiller, men det jo spillere som, jeg må jo si at det de har levert I Rosenborg, tror jeg, en skuffelse I forhold til de forventningene jeg hadde når de kom. Det vel ikke feil å si, uten at det nødvendigvis bare dem sin feil, men... Ja, bort her. Ja, litt overrasket sånn sett kan du si om rundt hvem som har fått gjennombruddet sitt I år. At det sånn sett da, at det Tagseth og Utegård Jensen og ikke Nelson og Fredriksen. Mm. For det var to spillere jeg faktisk hadde veldig tro på, fordi de har noen ferdigheter som jeg trodde skulle blomstre veldig under Alfred. Og det viser seg at det ikke det han vil ha, og det jo helt fair det. Ja. Så ble det ikke sånn, men han litt overrasket over hvem som vokste frem og hvem som ble vraket. Mm. I forhold til min egen forutinntatthet før den sesongen her. Mm. Ja. Så fikk vi et spørsmål fra Anna her, som jeg synes det føles kan... På en måte kanskje litt tidlig å ta det opp, men samtidig på ingen måte for tidlig. Vi nevnte jo på det hva om vi mister Alfred, men litt på motsatt side da. Når skal man forlenge med Alfred? Det sånn at vi ser at her sitter vi på såpass gull at det bør gjøre sånn som vi gjør med Nypan, fordi han for ung for lang kontrakt, så vi bør forlenge kontrakten fortløpende, eller hvordan skal man gjøre det her sånn, for ikke fremstå for desperat kanskje? Altså, Alfred må jo vite at overfor klubben så sitter han med gullkort på hånda akkurat nå. Nå har han jo begynt å vise ting. Bare for å understreke det, jeg tror ikke at vi vinner 9 kamper og ikke slipper inn mål resten av sesongen. Jeg tror vi fortsatt har en vei å gå til vi får oppleve Alfreds beste Rosenborg, men han har definitivt vist at han har noe som verdt å satse på, og at han får til ting med Rosenborg som vi ikke har sett på lenge. Så jeg vil at Alfred skal være her lenge. La det ikke være noe tvil om det, men er det verdt for klubben å allerede nå begynne å tenke på at den kontrakten der skal vi utvide? Det 2 år til han da, rett etter I år. Jeg mener det. Noe treårskontrakt, ja. Jeg tror jo man kanskje bør I hvert fall uansett vente til vind etter sesongen, både for å få litt ro rundt det, se videre utvikling og kanskje også stå en del sterkere økonomisk. Mm. Så men man bør absolutt se på det da, om det noe man skal vurdere. Nå jeg skal innrømme at jeg har ikke helt oversikt over disse her summene som går når man kjøper fri en trener. Nei. Jeg vil snakke om at LSK, da de slapp fri han Georgsson til United, ikke sikker på hvor lang kontrakt det var, men der var det vel snakk om 4 millioner. Så det jo neppe noe sånn, neppe det samme når man snakker om fotballspillere som selges utenlands. Da. Det ikke sånn at du får... 100 millioner for Johansson, vil jeg tro. Men man må jo sikre seg, uansett, for det jo en... Også han er jo 33, eller han har blitt 34 nå. Altså, han er jo bleiebarn i treneryrket. Det jo I hvert fall litt sånn at jeg hadde ikke kunnet sett negativt, tror jeg, på at man hadde forlenget kontrakten med I hvert fall 1 år til, da. Mm. Kanskje offensivt og ta ytterligere 2 år allerede, fordi man vet jo ikke hva som skjer, det handler jo ikke alltid om kvaliteten på treneren eller på det som leveres av og til, så ja, tvinger det seg fram et skifte ja. Men jeg ville tenkt at det var naturlig å si at ok, nå har vi I hvert fall fått sjekket at du behersker seniorfotball. Altså, for han har jo vært litt snakk om det, at han har hatt litt sånn nære vei å gå på hvordan han må være inn mot spillergruppa I et seniorlag, at det har vært annerledes enn et juniorlag. Hvor han da tror jeg har prøvd å løse det både ved å være litt annerledes selv, men også å bygge stallen litt mer av de typene han ønsker seg. Måtte få både å være mer effektiv I kommunikasjonen selv tilpasset
og kanskje også hente med lydhøre spillere. Spekulasjon fra min side, absolutt, men jeg tenker det kan være noe I det. Men bare på bakgrunn av det, da, at han nå har fått testet seg på det, så kunne man ha sagt, ok, det nok til at vi ønsker å forlenge med noe tid. Det vel ikke... Det en god investering nesten uansett. Ja. Så... Jeg tror jo det at alt det avhengig av den... skal vi si, de signalene som sendes fra begge partene av den saken her. Så lenge Alfred ikke gir noe tegn på at den begynner å bli utålmodig I forhold til en kontrakt, så tenker jeg da ikke en vits at vi skal begynne å gå inn nå heller ved det. Men jeg tenker at det mest naturlige I forhold til kontraktlengde, så det jo begynne å tenke på det I løpet av sommeren 2025. For jeg helt enig at signalet klubbmessig at han da signerer på noe ett års kontraktforlengelse det ja, vel og fint men jeg tror ikke det gjør noe forskjell for hverken Alfred eller eventuelle klubber som interessert om han har kontrakt ut 2026 eller om han har kontrakt ut 2027 det for dem revende likegyldig tror jeg det handler det meste handler om hvordan han faktisk trives I klubben. Du har jo hele tiden snakket om utvikling. Jeg kjenner jo ikke Alfred, men jeg blir veldig overrasket hvis han ikke I samme tankesettet tenker på egen utvikling også. Hvor det han har best muligheter til å utvikle seg som trener? Det I som en liten fisk I en stor dam ute I Europa til en klubb som har et helt annet resultatfokus enn det som Rosenborg har nå allerede I en klubb som har alt å vinne. Det ingen som har forventet at Rosenborg per 2024 skal være med å kjempe om tredje, fjerde plass. Allerede. Og hvis vi klarer det, så blir det jo da vi snakker om Europa neste år. Og den utviklingen har mulighet til å gi seg selv bare ved å bli I klubben. Med på det, tror jeg veldig større, og hvis den da I tillegg klarer å til slutt få oss ut I Europa, når nå snakker jeg veldig eufori også, det skal jo sies, det her bare et tankesett, men hvis han viser som trener at han klarer å bygge opp en klubb fra helt på bunn, ikke helt på bunn, har vi jo tross alt litt rykket ned, men så langt ned som Rosenborg egentlig har vært, og så få dem opp på et nivå som såpass høyt at da vi jo kjempe om Europaplasser, vi jo kjempe om å kvalifisere oss til Europa, og vi kjempe, fortsetter vi her, så kommer vi ut og kjempe om serie om titelen nå, I tillegg. Så akkurat den delen tror jeg teller mer enn om at vi skal si, ja, vi vil ha en kontrakt med deg ett år ekstra utenfor det som allerede avtalt. Jeg tror den, hvis den progresjonen fortsetter, så tror jeg den såpass interessant for Alfred også, at den bare vil bli I klubben og vise at hvor langt kan han nå med de ressursene han hadde fra starten av. Ja, for det helt enig med deg, Jørgen, fordi altså, du har klubber internasjonalt som også ser etter en Tom Nordli, for å si sånn, en quick fix, en redde sesongen, redde stumpene, prøve å rette opp akkurat her og nå, og så får vi se hvordan det går på litt sikt. Jeg tror at klubber som vil vurdere Alfred Johansson etter at han har vært I Rosenborg, det klubber som tenker langsiktig, sånn utgangspunktet, som tenker å se, altså at de setter seg såpass inn I dette her, og de ser hvor var Rosenborg? Jo, de hadde sin dårligste sesong på de 45 årene de har vært I øverste divisjon sammenhengende. Han kommer inn, overtar I praksis samme stallen, og han klarer å snu det I løpet av den første sesongen han her, til at man med vi vet ikke hvordan det går enda, men nå vi I hvert fall I den delen hvor vi kan kjempe om en Europaplass. Vi kan med litt medvind kjempe om medaljer, for eksempel. De som vil vurdere det, de ser egenskaper sånn at han her for å jobbe langsiktig. Her det ikke snakk om å bare sette opp en kjøttmur og få poeng og alle de greiene der sånn. Det her en trener som tar tak I konkrete ting og som bygger langsiktig. Bygger klubb for å bli bra på veldig lang sikt. Og jeg tror, altså, for all del, det kan godt tenkes at
en quick fix klubb også vil vurdere Alfred som en mulighet, men jeg tror jo det best for Rosenborg, for Alfred og for hans neste klubb at de noen som tenker langsiktig og dermed også sier at det bare rettferdig at Rosenborg får betalt for at vi tar treneren deres, rett og slett. Og det, altså, verden blir ikke alltid sånn som jeg håper, men jeg tror det gir en slags mening da. Selv om jeg bare har fått på det. Jeg tror dere har rett i det, altså. Jeg tenker litt at en sånn helt åpenbart utviklingsorientert trener som han, reflektert, tror jeg, i den forstand at han skjønner nok også det at han har fortsatt ting som han, jeg kan si, innsikta, som han bør få i kall det elitefotballen, da. For det er et nytt nivå for han, både på oppmerksomhet og... Ja, altså han nærmer seg jo da, altså hvis vi fortsetter å gjøre det bra, så kommer jo han og Rosenborg til å få mer penger mellom hendene. Altså det følger nesten helt aksiomatisk med tanke på de spillerne vi har og den utviklingen de unge spillerne har hatt, at det er klart at det kommer vi til å få betalt for på et tidspunkt nå. Og da er jo det igjen da, en sånn situasjon for han hvor han ikke lenger bare skal jobbe med unge spillere og utvikle dem for å få resultater, men han må også klare å kombinere det med å ta inn riktige spillere og være med da, på å identifisere hvem det er som kan komme inn og gjøre en forskjell for han. Så jeg tenker på en måte litt at jeg tror heller ikke at han kommer til å hoppe på noe sånn der... redde Excelsior fra nedrykk-prosjekt. Men jeg tenker det kunne vært et greit signal å sende at vi vil ha, forlenge allerede nå helst. Trenger ikke å være noe veldig voldsom måte, lang forlenging. Kanskje bare noe som gjenspeiler at klubben ser deg. Klubben kanskje synes du fortjener å få litt bedre betalt. Og så vil vi ha det et år til. Ikke for at jeg er enig med deg, Øyvind, at jeg tror ikke det gjør den helt store forskjellen, om det 3 eller 4 år. Jeg tror ikke det har så mye å si. For trenere er litt sånn, det er sjelden de blir låst fast av klubben og bare, sorry, du får ikke gå til Manchester City. Ikke sant? Det tror jeg ikke skjer. For at du må ha motivasjon for å sitte som hovedtrener for en klubb. Selvfølgelig. Men jeg tenker det bare på som et lite sånn signal for å rett og slett for å vise at vi er her for utviklingen din, hvor lang tid du enn har tenkt å bruke på det. Det er jo litt viktig å ta med her også, at du må ikke glemme at det halvåret nå som har gått, så for så vidt både hele denne sesongen og videre også, det er jo øving og læring også for Johansson. Og sånn er det talent som, altså, det han har vist her er jo noe vi på en måte hadde hyllet om det var en 60-åring som kom inn og brukte tid på å snu klubben og bygge kultur da. Men det er jo en som er fersk og veldig uferdig og fortsatt på sett og vis prøver seg ut på toppnivå da, på voksenfotball. Ja, han har lykkes som fanden, men det er jo det at han har jo kommet ekstremt langt også personlig på kort tid. Og det kan jo også hende sikkert at en del av de større klubba synes at det er litt for tidlig å hente han nå etter en sesong, kanskje to også. At de vil, det er jo selvfølgelig sånn, det som er litt sånn relevant skrekkscenario her, er jo om FCK skulle komme og be om å få han tilbake, holdt jeg på å si. For det er vel kanskje den sånn reelt største trusselen jeg ser på litt kort sikt. Men han er drittunge i det gamet her. Og har brukt sikkert selv også veldig mye tid nå på første halvdel på, og derfor sikkert også han måtte avgrense media en del. Da. Så det har handlet litt om for hans del også, at han må på en måte stabilisere seg litt personlig. Og det, for det, han er
ja, vi tror at enn så lenge så vil vi nok en stor klubb se på han som for risky, i og med at han bare har vært her snart en sesong da. Mm. Ja. Men at han er, at han kommer til å nå langt, det er jeg jo ikke i tvil om. Altså, han har 30-40 år igjen som trener, og at han, han er i en større klubb enn Rosenborg i løpet av den karrieren, det er noe annet, er jo idioti å tro på. Ja, vi bare ta med en fra Bedreskutt i chatten også, sier at, skal jeg få den på skjermen også, litt lettere for alle å se. I Rosenborg får alle full frihet til å satse på så tullet offensiv fotball han vil. Var klar på det i vår, at det er hva klubben ønsker når han beskrev sin fotball. Ikke alltid sånn andre steder, og det er jo, synes jeg, et veldig godt poeng, at en ting er at Alfred er en veldig god match for oss, men jeg tror også at Rosenborg 2024 er en veldig god match for Alfred. Vi er en klubb som har ligget nede med brukket rygg i lang tid etter en vanvittig storhetstid. Vi har hatt et sært behov for å bygge oss opp igjen, få ting på plass, få ting til å funke sånn som det skal. Og det... klubben og han kan vokse sammen. Vi har ikke uendelig lommebok nå til å lønne han det han sikkert etter hvert fortjener, men det han gjør nå er jo å bidra med at vi spiller oss oppover på tabellen, kanskje får en mulighet til Europa-kvalik, og får med spillersalg som gjør at vi kan gi han en bedre lønn på neste kontrakt, for eksempel. Og at klubb og Alfred kan sånn sett vokse sammen. Så jeg altså ja, selvfølgelig, jeg ikke noe mer objektiv på det der enn jeg er når vi snakker om dommere, men jeg ser det som en veldig god match, og selvfølgelig, hvis FCK eller noe fra et høyere nivå kommer og banker på døra, så må vi jo innse at det er veldig lite vi har å stille opp med, dessverre, men da tenker jeg at vi får satse på at vi har sørget for å ordne oss sånn, at vi får såpass godt betalt for det, at vi har en vei videre da også. Det at vi ikke da på en måte raser sammen og havner i denne loopen med den triste norske storleken med trener igjen, men faktisk ser at hei, det jeg må scoute etter ønsket egenskaper, det var kanskje ikke så dumt det. Kanskje vi skal gjøre det neste gang også? Det har vært fint. Ja. Jeg har vært inne på det mye før. Det med at jeg... håpet så inderlig at det her skulle lykkes, ikke bare på grunn av årets sesong og at jeg vil se fin fotball og alt det der, men nesten sånn desperat etter at tanken om å tenke utenfor den drittrange boksen vi ofte har i norsk fotball lønner seg. At man nå da kanskje ser at en ung trener fra Belgia eller Danmark eller Spania eller hva det må nå måtte være, ikke er så dumt i stedet for å hoppe på Fagermo nå på neste korsvei fordi han er liksom 4-3-3 og rutinert. Så det, jeg håper virkelig det virker sånn med de signalene vi på en måte har fått fra styret og stell nå hele veien, at det her er den nye veien. Men dere skjønner jo det at altså hvis Alfred blir en suksess og så går fordi han var suksessfull, det vi eventuelt kommer til å gjøre da, er å overdrive i forsøket på å gjenta suksessen. Det vi kommer til å gjøre da, er å hente en 16-åring som har gjort amazing ting på Football Manager, ikke sant? Hvorfor? For ikke å ha for snever boks, og så... Ja, for det var jo det også, det ble dessverre, fikk nakkeskudd og ble begravd da, men det der prosjekt Nederland også på akademiet, altså utviklingsdelen da, og det når man klarer å hente såpass store, eller såpass dyktige fagfolk til en utviklingsavdeling, så bør det jo også være mulig å få det til A-laget, mener jeg. Så det er jo, vi må gjøre noe så utypisk norsk som å tenke unorsk videre også, med mindre det dukker opp noen sånne krystallklare kandidater som følger, for det er jo det aller, aller, aller viktigste nå, når vi mister Johansson av en eller andre grunnen, det er at vi fortsetter der vi slapp. Mm. At vi ansetter en som er kompatibel og mulig å koble på prosjekt Johansson uten at det blir alt for store endringer. Og da synes jeg det er veldig viktig at vi må ikke glemme
hvordan vi faktisk fikk Alfred. Altså hvordan vi i det fikk vite om Alfred. Jeg vet ikke fordelingen mellom Dorsin og styret og det konsulentselskapet som vel faktisk var de som kom opp med Alfred som et navn i utgangspunktet, men å lene seg på ekstern kompetanse, det håper jeg aldri blir umoderne. Det er vi avhengig av all den tid. Rosenborg kan ikke nødvendigvis være den klubben i verden med mest kompetanse på og best oversikt over hva som ledig på det markedet eller tilgjengelig til enhver tid. Det kan vi nesten ikke forvente. Da må vi kunne benytte oss av eksterne. Skal jeg huske på at vår reaksjon på det her i utgangspunktet var jo åja, hva har de valgt nå? Jo, de har valgt å gå etter headhunteren sin kandidat i stedet for å gå etter en de har scoutet selv. Vi bare, gå for han. Vi vet ingenting om en, men gå for han. Gå for han, please. Ja. Ja. For min del så er det så mye tro jeg har på at alternativet stort sett er bedre enn det vi har holdt på med før på rekruttering. Det er kanskje stygt å si det, men det har føltes litt som at bare dere ikke følge den der magefølelsen som dere hadde fra før. Magefølelsen til diverse styremedlemmer. Så må det bare bli bedre når man får noen med litt mer kompetanse til å gå inn og mene. Jeg sa det jo da vi leite etter trenere også, at det, min topp 10 består av Kjetil Knudsen og 9 navn jeg ikke kan. Og det var jo en av de 9 vi gikk etter, kan du si. Så det er liksom så... Jeg har ikke oversikt utover norsk fotball i det hele tatt, men det er så fryktelig lett å ha oversikt i Norge over hvilke vi ikke bør gå for. Og det har vi gjort alt for mye, altså godt for de der åpenbart feil kandidatene. Da. Ikke sånn. Det er verdt å nevne at det er en landslagspause nå. I den sammenheng så kommer vi også, fant ut, til å ta oss en sjelden fridag tirsdag om en uke. Det er rett og slett ikke nok for oss å snakke om når Rosenborg A herrer ikke spiller kamp. Så vi tar en liten pause, hviler stemmebånd, og så får vi se da. Det er vel bare, jeg vet ikke hva slags landskamper det er, men... Ståle skal gi seg etter neste mesterskap, forstår jeg. Ja, fuck det. Ja, det er så langt min interesse strekker seg, for å si det sånn. Men det har jo vært litt snakk om det i chatten, men skulle jo mot formodning, Alfred, at du aksepterer å være med på podden også et tirsdag, så kan det at vi vurderer å gå live. Ja. Da kan jeg love at vi går live. Altså, hvis Alfred sier at han blir med på podd i julaften 5, så står jeg i stramgi vakt og sier yes, sir, tusen takk. Det skal du ikke være bekymret for. Så det blir, hvis han får anledning til det. Så da får dere vite om det i de vanlige kanalene, men utgangspunktet er i hvert fall at vi tar oss en liten pause og sparer stemmen til resten av høsten. Så hvis noen i klubben hører på podden og tenker at nei, de skal ikke få fri, nei, de må slite, nå skal vi jo være ond med trollprat, så må vi jo sørge for at Alfred blir med. Ja, vi takler det også. Det er jo enkelt som tror at vi skal sitte i samme format og spille dataspill, så. Ikke sant? Ja, jo. Men noen ambisjoner må man ha. Ja, men vi finner ut av det, men uansett da, utgangspunktet er at vi tar en fri der, og så kommer vi tilbake etter kampen i Lillestrøm. Det er planen i hvert fall. Det er sjelden planer blir som de... Jeg håper det blir 100% i hvert fall, sånn som de er tenkt, men vi gjør et forsøk. Damene våre sliter, bare nevne det også, de fikk liksom den omvendte greia på overtid hjemme mot Lyn, som jo, de ligger vel på 6. plass på tabellen, så det er jo ikke et lag vi normalt skal tape mot, det var ikke noe hyggelig, og så ble det litt sånn uhyggekrydder på toppen av at Cecilie Andreasen ble skadd, fikk et brudd i leggen, var det det? Det er ukult, skal sies. Ja, det er jo min gamle fysioterapi-buddy fra min siste runde på Rosenborg-klinikken. Da var jeg jo også skadet. Og det er jo et kjempestort tap for Rosenborg. Hun er jo, jeg oppfatter i hvert fall kanskje den smarteste spilleren de har. Og en av de få som skårer mer mål enn det
posisjonen på banen skulle tilsi. Mm. Dere skjønner hva jeg mener, for at det er jo et nytt 1-0-tap her da, og det skåres jo ikke mål. Det jo, må jo være det eneste laget på toppnivå der du har måtte, du har flere utvisninger på støtteapparat enn toppskåreren har skåret mål i løpet av en sesong. Ikke sant? Det tror jeg må være helt nytt. Mm. Ja, jeg enig. Det, altså, nå har jo Brann da krabba forbi oss på tabellen på bedre målforskjell, og de har en kamp mindre spilt enn oss, så det er jo, ser jo ikke sånn kjempeloven ut heller, men vi får kanskje ta med oss da, at midt oppi alt det her, så skal vi nå om noen dager spille i London mot, var det Atletico? Den der miniturneringen om Europa-greier. Så det må vel innrømmes at vi kanskje ikke helt på topp i trua på at, at damene får det til akkurat nå, men det hadde vært jævlig digg da, hvis de nå plutselig snudde det og skårte mål og overbeviste og kom til Europa. Det hadde smakt det. Men ja, vi får se da. Det var det du refererte til, Rune, var vel at Mats Rino Pettersen er det han heter, som er sportslig leder, skråstrek, assistenttrener, fikk rødt kort og ble utvist i samme øyeblikk som det skjedde det med Cecilie Andreasen, så det er vel, jeg så ikke kampen, men det er vel lov å tenke at han var sinnet for det som skjedde, og mente noe i forbindelse med dommer kanskje, til og med, i den sammenheng. Det er jo ikke helt uforståelig i så fall da. Bra. Da, ikke at vi ikke har holdt på lenge nok, men da tror jeg faktisk vi har kommet til bånd med historisk lengde på podd og satt opp mot punkter på agenda, så var det ganske imponerende, mye som kom ut av det, men det er klart, når du får en sånn kamp mot Molde, så går det av seg selv. Det er ikke sånn at vi må, jeg føler i hvert fall ikke at jeg måtte dra ordet ut av dere i dag, og det er ganske ordentlig når det tross alt går så bra som det gjør, og alle sitter og har man-crush på Alfred, og ja, det er helt nydelig. Da tenker jeg vel at vi bare gjentar at vi tar fri til uka, med mindre det skjer noe veldig spesielt, og er det noen som har kommet opp med noen ting som vi burde ha nevnt, men ikke har nevnt, så er det nå tidspunktet å dra det opp på. Jeg ser Bjørn Inge sier i chatten, burde vi se til en ny juniortrener? Ingenting som tilser at Naustan har det som skal til for å bli hovedtrener for A-laget i fremtiden. Det har vært super med en talentfull fyr som kan lære av Alfred. Det er jeg jo ikke uenig i, men jeg er ikke så god på det her at jeg skal påstå at det går eller ikke går med Naustan og så videre. Men da, nå fikk vel andre laget litt oppreisning etter et par tap på rad, forstår jeg. Så vi får se. Men det er klart, Eirik nevnte nederlenderne. Skulle gjerne tilbake dit, men jeg vet ikke hva som skjedde der, så vet ikke. Og så må jeg si det som Janne sier da. Kjøp busstur til Lillestrøm, fordi selv om ikke jeg får dratt dit, så er det selvfølgelig sånn at det arrangeres tur dit. Eirik, du tjuvstarter og er der fra før. Og Rune og Øyvind, dere har kanskje ikke tenkt dere nedover denne gangen? Jeg tror ikke det blir sjans. Nei. Denne gangen, dessverre. Jeg er litt usikker innom vi får se. Ja. Vanlige prisene, men det skal jo sies at statistikk er jo der, og har fortsatt ikke vært i Lillestrøm, og vi har vunnet, så nei. Spørsmålet er jo om folk vil ha meg der, da. Det er jo alltid sånn. Så overtrykker jeg ikke, men datteren min har bursdag. Ja, ikke sånn. Så ja, det spiller inn. Det forstår jeg. Jeg er i utlendighet, så jeg tenker at det er vanskelig å gjøre noe med, og Janne sier til Øyvind, hold deg hjemme. Så det, ja, nei, men det er greit. Jeg hører ofte på Janne. Det er bare sånn det blir, så da dropper vi. Ja, men god plan. Da sier vi det at hvis dere ønsker å chatte live i løpet av kamper eller uka med folk med tilsvarende interesser, så er dere hjertelig velkommen på Discord-serveren vår, der henger man og prater om Rosenborg selvfølgelig, og ost og andre relevante og irrelevante ting, og det er stort sett ganske, jeg vet ikke om noen ikke hyggelige folk der i hvert fall, så det er, der er det muligheter for å slå igjen litt tid og drepe en arbeidsdag hvis du skulle føle for det, for eksempel. Linken finner du i episodebeskrivelsen på trollprat.no, eller websiden vår generelt, trollprat.no.
I episodebeskrivelsen finner du også linken til Fantasy-ligaen vår, og nå må vi snart gjøre alvor av å faktisk sjekke ståa på den greia der, sånn. Jeg tror ikke det går så veldig bra. Jeg så at jeg var, det var ikke mange som var bak meg på tabellen i hvert fall, men noen få var det, og jeg tror kanskje en av dere der. Så det er fint. I episodebeskrivelsen finner også linken til merch-butikken vår. Jeg kan si det sånn at hvis du gidder å gå inn der og kjøpe noe trådprat merch, så kommer det en ganske eksklusiv klubb, så det kan se sånn på det, som at det verdifullt, men der finner du litt capser og sånn med logo og ting som gir rett og slett overskudd av det går til drift av podden, så vi sier tusen takk til alle som gidder det. De gjerne penger til Tifo Trondheim også. De fortsetter det fantastiske arbeidet med å skape rammer rundt kampene på Lerkendal spesielt. Da. Og der er det anledning til å vipse til 1971, som går rett til Tifo Trondheim. Har du overskudd på materiell, arbeidssteder eller egen arbeidskraft, eller kanskje til og med kreativitet og ideer, så må du sikkert gjerne donere da. Jeg regner med at det meste er velkommet, men den vanligste måten å sette på er da Vips nummer 1971. Hvis du følger oss på YouTube, så må du gjerne trykke på abonner-knappen for å henge med og få et varsel hvis du også trykker på den lille bjella som dukker opp når vi går live. Det er stort sett på tirsdag klokka 8, men vi kan jo dukke opp eller så hvis det skulle skje noe spesielt, som sagt. Det samme kan du gjøre på Twitch og Facebook også. Og så da, det er vel kanskje både toerkamp og damekamp, i hvert fall før vi prates igjen neste gang, men ja, det er jo også Lillestrømkamp. Hvis vi tar fri til uka, hvis vi klarer å gjøre alvor av det, så er det Lillestrømkamp før vi prates igjen her på podden, og da er det på sin plass å avslutte med Heia Rosenborg. Heia Rosenborg. Heia Rosenborg. Heia Rosenborg. Veldig bra. Da sier vi tusen takk for følge, og så snakkes vi plutselig igjen på Trollprat.